Da ønsker jeg pressens faglige utvalg velkommen til det siste møtet i 2014. Vi skal behandle 14 saker med forslag til uttalelser. Hele 5 av de blir overført på journalisten.no på webcast. Det er saker som i stor grad handler om grensesnittet mellom journalistikk og tekst. Pluss at det er en initiativrettssak som generalsekretæren har klaget inn. Vi tar det etter hvert. Først så skal vi presentere oss. Navnet mitt er Alf Bjarne Johnsen. Jeg er leder i PFU, representerer journalistene og etter daglig politisk reporter i VG. Alexander Øystol fra redaktørene, og jeg er redaktør i Vimen. Erik Schenken fra Almanetten. Tone Angell Jensen, sjefredaktør i avisa Fremover i Narvik, og representerer Norsk Redaktørforening. Øyvind Brigg representerer journalistene og jobber i TV2 som journalist. Kjell Nyhus, sekretariatet. Tore Hansen, sekretariatet. Ingrid Nergård Nordberg, sekretariatet. Kristine Foss, sekretariatet. Kanal Aden, Almenheten. Henrik Sysse, Almenheten. Kjersti Løken Stavrum i Norsk Presseforbund. Den første saken vi skal behandle er en klage mot Nettavisen. Da er generalsekretæren inhabil. Det er Gard Michaelsen, sak 291. Jeg kan bare nevne for publikum at det vi gjør nå er at vi behandler Gard Michaelsen, som som selv er pressemann, har klaget inn henholdsvis Nettavisen, Kampanje og Bladet i Tromsø med ulike problemstillinger. De 3 sakene skal vi behandle først. Deretter skal vi behandle den saken som generalsekretæren med sin initiativrett har reist mot. Unnskyld, skal vi ikke. Vi skal behandle den 4. saken, en klage fra Gunnar Bodal Johansen og Vidar Ystad, også mot Nettavisen. Og så kommer initiativretten mot nettstedet Bussit. Men vi skal i gang med 291. Michaelsen mot Nettavisen først. Hvem leser sekretariatet sin innstilling? Okay. Klagen gjelder i utgangspunktet 2 henvisninger på Nettavisens forside som viser til kommersielt innhold på undersidene shopping og reisetips. Klagegrunnlaget er imidlertid utvidet i tilsvarsrunden, og klager anfører at publiseringene han har vist til kun er eksempler på en gjennomgående praksis i Nettavisen. Klager jobber selv i media. Han mener Nettavisen bryter god presseskikk ved å svekke det klare skillet mellom kommersielt og redaksjonelt innhold som presseetikken maner mediene til å opprettholde. Slik klager ser det, fremstår det kommersielle stoffet tilnærmet likt det redaksjonelle. Det kommersielle etterligner det redaksjonelle, slik at kun et trenet øye vil se forskjellen. Etter klagers mening er Nettavisens merking også langt fra tydelig. Den forvirrer snarere enn å klargjøre. Nettavisen avviser klagen og opplyser at avisen konsekvent merker det kommersielle stoffet. Nettavisen mener merkingen er tydelig på både forsiden og undersidene og i tråd med gjeldende presseetikk. Avisen anfører også at alle kommersielle seksjoner har eget utseende. Etter Nettavisens mening er det ingen sammenblanding av kommersielt og redaksjonelt innhold i publiseringene. Det er dessuten et organisatorisk skille mellom redaksjon og kommersiell avdeling. Redaksjonen er altså ikke involvert i utformingen av kommersielle budskap. Nettavisen legger også til at reklame og journalistikk kan ta i bruk de samme virkemidlene. Ingen har enerett på dem. Slik avisen ser det, ligger imidlertid forskjellen mellom de 2 teksttypene i hvorfor man skriver, altså hva som er motivasjonen. Pressens faglige utvalg vil presisere at mediene naturligvis må kunne presentere annonser og annet kommersielt materiale side om side med det redaksjonelle stoffet. Det avgjørende i presseetisk sammenheng må være hvorvidt leserne uten videre oppfatter hva som er redaksjonelt stoff og hva som er reklame eller annet ikke-journalistisk materiale. Utvalget vil også understreke at merking er mer enn merkelappen annonse. I en presseetisk vurdering må man dermed undersøke hvorvidt det ikke-journalistiske stoffet er tilstrekkelig merket og eller har et utseende eller en form som gjør det tydelig for leseren at dette ikke er redaksjonelt stoff. Som klager har påpekt, varierer uttrykket i Nettavisens redaksjonelle univers. Presentasjonsformen på det redaksjonelle stoffet som ligger under nyheter, side 2 og side 3, er ulik. Utvalget mener derfor at utseendet i seg selv ikke kan være det avgjørende her, i en vurdering av hvorvidt det klare skillet mellom reklame og redaksjonelt innhold er ivaretatt. Utvalget noterer seg likevel at uttrykket på Nettavisens kommersielle stoff skiller seg fra hvordan for eksempel avisens redaksjonelle nyheter presenteres. Utvalget merker seg dessuten at det ikke er journalister som skriver de kommersielle tekstene,
og at nettavisen har et klart organisatorisk skille mellom redaksjon og kommersiell avdeling. Når det gjelder det kommersielle stoffet som de påklagede henvisningene viser til, noterer utvalget seg at disse er merket som kommersiell markedsføring, men at denne merkingen ikke er særlig fremtredende. I tillegg er det på undersiden shopping også satt inn et skråstilt rødt banner øverst i høyre hjørne med teksten «Shop hele døgnet». For øvrig har omtalene titler, ingress og andre kjennetegn man forbinder med journalistikk, og slik sett etterligner de utvilsomt også redaksjonelle artikler. Som nettavisen mener i midlertid også utvalget at virkemidler som titler, ingress etc. ikke er forbeholdt journalistikken, og at bruken av dem i seg selv ikke kan innebære et presseetisbrudd. Selv om merkingen på de kommersielle undersidene burde vært tydeligere, kommer utvalget til at de påklagede undersidene, vurdert som helhet, må kunne aksepteres. Dette henger også sammen med at lenkebruken i tekstene gir signaler om at dette er noe annet enn redaksjonelt stoff. Utvalget vil likevel oppfordre nettavisen og mediene for øvrig til heller å være overtydelige i merkingen av reklame og kommersielt stoff enn å underkommunisere hva det handler om. Det er også sentralt om journalistikken ikke skal miste troverdighet. Når det gjelder de påklagede kommersielle forsidehenvisningene, noterer utvalget seg at disse skiller seg fra de redaksjonelle ved at det er satt inn et handlevogn-ikon og tekst som shopping, reisetips og annonsebilag i dem. Utover dette fremstår de imidlertid som de redaksjonelle, og slik sett gir de også inntrykk av å være noe redaksjonelt. Som klager finner utvalget at denne merkingen ikke er åpenbar. Slik utvalget ser det, formidler teksten annonsebilag tydeligere at det handler om kommersielt eller betalt innhold enn ord som shopping og reisetips. Utvalget mener derfor annonsebilag og annonse, eventuelt reklame og sponset eller kommersielt eller betalt innhold, er å foretrekke når man skal merke tydelig. I sum mener utvalget imidlertid at nettavisens påklagede kommersielle henvisninger er såpass utydelige at de bryter med tekstreklameplakatens punkt 5 og vervarsomplakatens punkt 2.6 om å opprettholde et klart skille mellom reklame og redaksjonelt innhold. Nettavisen har brutt god presseskikk. Takk for det. Hvem vil begynne med den, Henrik? Ja, den her. Først en anerkjennelse til klager, både i denne og de andre sakene. Dette er det veldig viktig å ha diskusjon om, og det er skarpe og interessant skrevne klager. Så her er det veldig viktig, det sier jeg som er på vegne av allmennheten, at allmennheten er våken og følger med på disse tingene, og at de som er interessert også i bransjen følger med på disse tingene. Og det andre som er fint med det, og det synes jeg har merket bare i kjølvannet av disse klagene og andre klager vi har hatt, er at den enkelte redaksjon synes å arbeide mye med dette, inkludert Nettavisen, som stadig arbeider med og flikker på dette for å komme nærmere en balanse som befinner seg innenfor presseetikken. Så det skal Nettavisen ha honnør for. Jeg må innrømme at jeg synes dette er en veldig god uttalelse, eller dette forslaget til uttalelse. Og for meg så havner det akkurat der hvor jeg lå i løpet av lesingen. Jeg opplever at det er svært viktig hvilke ord som brukes til denne merkingen, og at det er nettopp det å bruke ting som shopping, for jeg mener en avis kan jo godt ha shopping som et redaksjonelt tema, og ha noen sider som heter shopping, akkurat som liksom, Aftenposten har jobb, for eksempel. Det sender ikke noe tydelig signal om at dette er kommersielt innhold, og jeg så ingenting på denne første siden, med side 1-henvisningene, der hvor det stod shopping, selv om det var en liten handlevogn ved siden av, som forklarte dette tydelig for meg. Derfor er jeg helt enig i den konklusjonen som trekkes. Jeg tror også at oppslagene, når man kommer inn på dem, må kunne aksepteres, men synes det er riktig det uttalelsen tyder om at man får heller være overtydelig enn det motsatte. Mer generelt så er det klart at, og dette har vi vært inne på flere ganger tidligere, at her forsøker man vel å strekke strikken så langt man kan. Det er jo ingen tvil om at det å få ting til å se ut som redaksjonelle oppslag er noe som kommersielle aktører vil synes er bra. Det gir en ekstra type legitimitet. Og dette er ikke bare en norsk diskusjon. Man ser for eksempel et meget anerkjent organ som Washington Post, med etter min mening en av de beste nettsidene som er, men der reagerer jeg ganske sterkt på den måten kommersielle ting. Altså når jeg først har klikket, jeg skjønner at jeg nå er inne på noe som er betalt. Så dette her er noe som man må arbeide med verden over, men vi er da ikke det internasjonale pressens valgutvalg. Vi er norske, så vi holder oss til dette. Så det er det jeg har å si for det. Det kan godt være ting jeg ikke har sett i saken, så jeg ser frem til å høre diskusjonen.
Takk. Jeg har tegnet meg selv, fordi jeg tenker at det er nødvendig å gå litt videre enn Henrik sitt, sitt innspill når det gjelder merking av hva som er, til kommersielt innhold og hva som er til redaksjonelt innhold fra nettavisens front, som jo er det ene utgangspunktet. Men det andre utgangspunktet er hva slags, når man klikker på denne, denne linken og man kommer inn på dette, denne reisetips, denne lista over verdens vennligste byer, hva er det man finner da? Jo, da finner man en tekst som nettavisen har oversatt fra et nettsted som, så vidt jeg forstår, selger reiselitteratur, og som har laget en sånn opplevelseside hvor de har bedt sine lesere å prioritere mellom de reisemålene, verdens vennligste byer, sine reisemål. Og så er dette blitt denne lista, så har nettavisen oversatt den, tatt den rett over og for så vidt vært tydelig med hvor den kommer fra og så videre. Men hva er det som gjør dette her til kommersielt innhold? Er det at det ikke er produsert i redaksjonen? Kan være et kriterium vi kan sortere på. Men hvis det ikke er produsert i redaksjonen, så er det fortsatt publisert under domenet nettavisen.no. Det står riktig nok. Reisetips.nettavisen.no. Men så vidt jeg oppfatter, så er dette fortsatt under den samme ansvarlige redaktør som i nettavisen for øvrig. Noe som for øvrig ikke fremgår av disse sidene. Man er på en måte over i et kommersielt landskap. Men går man til toppdomene, så vil man finne ut at toppdomene her er fortsatt nettavisen.no. Derfor så må man ta utgangspunkt i at, sjefredaktøren i nettavisen også er sjefredaktør for denne artikkelen her. Ok, så er det kommersielt, så er det merket med kommersiell markedsføring. Og da er neste spørsmål, hva er det som markedsføres? For dette her er jo ikke noe en annonsør har betalt og sagt at vi, disse her byene, vi har en kommersiell interesse av å markedsføre akkurat disse byene, så vi har arrangert dem fra 1 til 15, eller fra 15 til 1. Så vidt jeg forstår da, og dette her fremgår i, for dette her er ikke helt sånn, så vidt jeg forstår opplyst i tilsvarsrunden, så er dette her, det nettavisen da eventuelt har en inntektsstrøm fra, er hotellbestillinger. For jeg tror ikke at disse restaurantene i Atlanta betaler nettavisen for klikk tilbake. Jeg tenker at det er en cut av en hotellbestilling til et nettsted hvor man kan bestille hotell. Det betyr at nettavisen har for så vidt ingen inntektsstrøm automatisk fra den, når de lager denne siden. Men de håper at det skal komme inntekter hvis folk er flinke å bestille hoteller på disse plassene her. Og da er, Klager sier at det finnes kun to typer. Det finnes kun to typer. Det finnes enten det journalistiske eller det kommersielle. Her har vi faktisk en mellomting, for det er ingen som sagt har betalt nettavisen for å publisere dette her. Dette er noe nettavisen sin kommersielle avdeling har funnet på selv. Og hvis man går inn på nettavisen, reisetips-nettavisen, og klikker på denne om-ikonet, så vil man finne at det er et antall ikke journalister, men et antall skribenter der. De kalles for skribenter, ikke journalister, ser jeg. De har mailadresse på nettavisen.no, alle sammen. Navn, fornavn, dot, etternavn, nettavisen.no. Akkurat som de redaksjonelle medarbeidere har. Det er dette som kalles for content marketing. Det produseres i redaksjon, det har i utgangspunktet ingen på en måte kommersiell oppdragsgiver, men det håper å få. Det produseres i mediehuset, i den kommersielle avdelingen, under redaktørens ansvar. Og da mener jeg i utgangspunktet at dette på en måte er en slags sånn redaksjonell, altså det ligger nærmere til redaksjonen. Når det initieres i mediehuset, så ligger det nærmere til redaksjonen. Og det er veldig bra at nettavisen har sortert dette her med en kommersiell avdeling og en redaksjonell avdeling. Men klarer publikum å se forskjellen? Hva gjør nettavisen? Jo, de rangerer andre ting også redaksjonelt. De rangerer juleøl, de rangerer kanskje også reisemål iblant. De har en redaksjonell avdeling som også jobber med reiseliv, eller de har journalister som også jobber med reiseliv. Og de har kommersielle skribenter som jobber med reiseliv. Og jeg tenker at
hvis vi går tilbake til teksten I varsomplakaten, dette ble veldig langt, så jeg beklager det, men jeg synes det nødvendig å grunngi dette her litt nøye for hvorfor jeg kommer fram til den konklusjonen jeg gjør, så det to ting som viktige. Det ene selvfølgelig avvise alle forsøk bestemmelsen 2.6 I varsomplakaten. Den andre bestemmelsen finner man I tekstreklameplakaten, hvor det står I punkt 5. Ta ikke inn annonser eller annet kommersielt materiale I eller ved journalistiske tekster og bilder på en slik måte at det klare skillet mellom reklame og redaksjonelt innhold svekkes. Når det initieres I redaksjon, det da annerledes? Man har jo ikke fullt tatt det inn, men man har selv valgt å ta det inn. Og hvorfor gjør man det? Jo, man gjør det jo for å trigge publikum, altså for å trigge sine lesere til å gå inn her, oppleve disse reiseplassene og bestille hotell. Men det fremgår ikke noe sted, og det fremgår ikke at det der nettavisen får sin køtt. Da dette på en måte litt sånn uklart kommersielt innhold med litt uklar adressat. Og det synes jeg også litt sånn problematisk for publikum å forstå og skille mellom hva det som gjør reiseopplevelsen, den oversatte reiseopplevelsen fra dette nettstedet, annerledes enn en hvilken som helst annen rangering som nettavisen da velger å gjøre reaksjonelt. Det der jeg har problemer med å se forskjell, og det der jeg mener at denne content marketing produksjonen I avishusene tar litt av og spunner litt sånn ut av kontroll. Og jeg tenker at det på en måte det mest problematiske med en diskusjon nå det som lages I mediehusene for et kommersielt formål man ikke helt vet hva før man har prøvd det. Og der har jeg lyst til at PFU skal tegne en grense. I forhold til at den ikke lenger det fortsatt et tydelig skille mellom det redaksjonelle stoffet og annonsene og det kommersielle materialet, betalte innhold. Men dette her ikke nødvendigvis betalt innhold I utgangspunktet. Det sånn som jeg leser, det et forsøk på å lage trafikk til disse sidene for å skape en kommersiell interesse, for på den måten å få en ad-up, inntektsstrøm, som da skjult for leseren. Så jeg vil gjerne at vi går litt videre inn I, og ikke bare tenker på klikking og presentasjon på fronten, men at vi også gjør en vurdering av innholdet som nettavisen presenterer på disse sidene. Takk. Hvem vil følge opp? Erik? Som representant for allmennheten og publikum så kan jeg bare bekrefte det du sier, at jeg synes det vanskelig å forstå dette skillet her sånn. Men for meg så virker det som det som vanskelig må jo være dette her I forhold til betaling, og hvis det ikke betaling, så det litt vanskelig for meg liksom, å se at dette problematisk. Skillet for meg går mellom når du produserer noe for betaling og uten betaling. Så jeg synes det litt vanskelig å se at dette helt håpløst. Øyvind, og så Tone. Jeg synes det var til det siste, Asbjørn, jeg synes det var interessant det du tok frem her, at man kan klikke seg inn, og så det via nettavisen, og så har man da plassert det I, i den boksen da egentlig og det altså nettavisen, men om det det redaksjonelle nettavisen, jo selvfølgelig en annen diskusjon. Det jo da en annen avdeling enn den redaksjonelle som står for dette her. Jeg synes teksten var god, og dette komplisert, og det jo komplisert I den forstand at vi føler vel at en del grenser flytende, at det ting som flyttes litt på, og så har vi vårt regelverk, og så har vi våre statutter, og så har vi våre paragrafer som vi da skal ta til anvendelse for å si om dette innenfor det som greit eller det som ikke greit. Sånn umiddelbart, jeg har ikke konkludert 100% selv om jeg liker å være veldig streng på dette her. Og det har vi jo vært før, så det har vi nok av bevis for her I utvalget. Men altså når det gjelder merkingen totalt sett, så synes jeg ikke den altså synes jeg vi veldig strenge, det må jeg si. Så spørsmålet, skal vi være så strenge? Da vil jeg gjerne høre på flere her. For meg så det handlevognikon, det kommersiell reklame, det kommersiell markedsføring. Det klart at den shoppingvogna, den godt gjemt nede på venstre hjørne, men jeg ikke sånn umiddelbar I tvil om at dette her ikke noe som redaksjonelt utført. For meg så var det ganske tydelig. At det ikke redaksjonelt utført. At det ikke jeg mener, for meg var det ganske åpenbart, men kanskje jeg leser det veldig skjerpet fordi at jeg får det I egenskap å være
i PFU, så, så leser man det på en annen måte enn som en vanlig leser, og det også et sånn greit kontrollspørsmål å ta med seg. At vi på mange måter har liksom premisser med oss når vi studerer dette, det gjør jo ikke en vanlig leser, og det også en sånn for meg, en parentes som egentlig litt viktig her. Men når det gjelder merkingen av hva som kommersielt og ikke kommersielt, så synes jeg ikke den så utydelig som, som vi konkluderer med. Og så blir det spørsmålet om dette brudd eller ikke brudd, eller om det skal ha en kritikk i seg uttalelse, det vet jeg ikke helt ennå. Så jeg litt søkende. Tone? Ja, nei, i likhet med Henrik som nevnte at denne sekretariatets forslag til uttalelse følte det veldig. Det var sånn jeg leste når jeg leste sakspapirene før jeg leste sekretariatets forslag, så var jeg veldig på linje med det. Jeg synes det en god uttalelse. Altså, det to ting til å begynne med i alle fall. Det første at jeg føler ikke Øyvind når det gjelder merkingen. Jeg synes merkingen her veldig dårlig. Fordi at det et konglomerat av forskjellige merkelapper. Det alt fra kjøpetips, reisetips, tjenester, shop 24 timer, og så videre, og så videre. Og når det vanskelig for oss som jobber i pressen, og ved første øyekast se at dette er betalt innhold, så det sikkert ikke noe enklere for en vanlig leser, vil jeg tro. Så jeg synes merkingen et poeng, og den er ikke enhetlig, og den er heller ikke synlig eller tydelig nok etter mitt skjønn. Det andre som Alf Bjarne tar opp med om betalingen for det her, og hvem det som annonserer, det veldig interessant. Det du sier, for jeg satt og tenkte når jeg leste det her, at hvem det som annonserer her? Hvem det som, altså Nettavisen gjør jo ikke det her for å ikke gjøre det for å tjene penger. Noen skal betale dette. Hvem det som skal betale det? Hvem annonsøren på en måte? Og det får vi ikke vite. Og da blir det hele enda mer i en gråzone som jeg ikke synes er holdbar. Takk. Da det Henrik, og deretter Alexander. Noen småting. Først veldig interessant påpetning fra lederens side. Jeg tror enda teksten som sekretariatet har laget utkast til står seg på dette med det vi kommer inn i. Altså at det tydelig nok merket som kommersielt materiale. Men det veldig interessant for hva så kommersielt materiale det. Og det du antyder, og som du Nettavisen med fordel kunne ha klarlagt, hva det inntektsstrømmen kommer fra. For det vi snakker om i realiteten på forhåndbetaling for en reklame, eller en provisjonsbetaling, hvor jo flere som klikker. Og det kan godt være du har rett. Jeg vil tro det det mest sannsynlige er at fra hotellkjedene så finnes det provisjonsordninger når denne type kommersiell stoff publiseres med linker, ikke sant, til Hilton.com. Og er antagelig noe som mulig å spore. Jeg er nok enig i at til lokale hoteller nok sjansen for det mye mindre. Men jeg vil tro der inntektsstrømmen ligger. Og da kunne det vært en grei ting, eventuelt at man lenket på dette kommersielt materiale, at det var det som i akademia ville hette en fotnote, men at man kunne klikke seg litt til hva slags kommersielt materiale der. Og det kunne vi godt kunne si noe om, at det kan være en ryddig ting, at vi får vite hva slags kommersiell binding det. For det får vi faktisk ikke. Det endrer likevel ikke på min konklusjon. Jeg enig i det Tone sier, jeg ser tydelig øvingspoeng, men om at her det denne handlevognen, men likevel av deler av publikasjoner heter så mye rart, og reisetips og shopping, og her kan du, jeg var for øvrig inne på Nettavisen av morges og fant alle ektemenns gledelige, nemlig her kan du enda bestille varen til julaften. Og de kommer frem i tide. Og det var da kommersiell. Men det jeg da ser, og det leder da til avslutningen av det jeg skal si, at Nettavisen åpenbart nå i løpet av høsten har arbeidet med dette, og nå det annonse, det står tidlig, annonsebilag eller annonse. Det kan vi for så vidt godt ta med i teksten, for hvis vi nå ender opp med en fellelse, så skal jo Nettavisen publisere dette, og da kan jeg tenke meg at de klør litt etter å få frem at ja, dette noe vi har jobbet med. Og da kan vi godt ta med en setting hvor det står utvalget noterer seg at Nettavisen i tiden etter denne publiseringen har arbeidet videre med dette, så vi kommer med en liten anerkjennelse av det. Og dette noe man må arbeide med konstant. Men i hvert fall veldig interessante påpekninger. Om det noe som vi trenger å reflektere i teksten, jeg foreløpig litt usikker på. Og så jeg enda på denne konklusjonen.
som det her kommet frem til fra sekretariatet sitt. Alexander. Det kom frem veldig mye interessant i debatten så langt. Jeg synes også det viktig å nevne det positive i hva Nettavisen, eller hvordan de tenker rundt dette. Og det jo tydelig at det et gjennomtenkt forhold til både pressens etiske regler og viktigheten av at det skal være et skille. Og så synes jeg også at det tatt grep for å liksom tydeliggjøre dette ytterligere. Underveis, så jeg synes Nettavisens redaksjon har en veldig god holdning til spørsmålet, som vanskelig. Når det gjelder konklusjonen og uttalelsen, så jeg er også enig i den. Og jeg tror det noe av det viktigste PFU gjør faktisk punkt 2.6. Det veldig viktig å opprettholde et klart skille, slik at ikke leserne våre i tvil om hvem som sender budskapet. Og jeg synes totalinntrykket, totalopplevelsen av å lese Nettavisen veldig god. Men i forhold til VVP 2.2.6 så det problematisk med at det mye som glir inn i hverandre, og jeg har fått et filter etter hvert på dette her, så jeg i motsetning til deg, Tone, så ser jeg dette veldig fort, og for meg det mer irriterende enn noe annet, så derfor så det interessant å høre hva allmennheten mener, og hvis man mener at her det veldig vanskelig å se forskjell, så det noe som det viktig informasjon for meg. For meg blir det mer totalinntrykket, og det blir handlevogner, og det blir disse forskjellige merkelappene med shopping og reisetips. Og jeg kunne ønske meg en mye klarere kommunikasjon, hvor det står at dette betalt tjeneste, eller dette en annonse. Mm. Så jeg enig i konklusjonen til sekretariatet. Jeg også enig, jeg legger et like strengt syn til grunn på dette her som det Henrik og Tone og nå også Alexander har gitt uttrykk for når det gjelder merkingen av den fremst, altså den reklamen vi invitert til å uttale oss om, som jo ligger noe tid tilbake. Så ser jeg også at det har skjedd en forandring i publiseringen underveis. Vi skal ikke ta stilling til hvordan Nettavisen så ut når vi så den på skjermen i går eller i helga når man forberedte seg til møte. Men vi skal bedømme Nettavisen ut fra den foreliggende klagen. Og i de tilfellene så faller jeg også ned på at Nettavisen har brutt god presseskikk når det gjelder presentasjonen. Men jeg er ikke helt ferdig med min lille kjepphest på hva dette her egentlig er for noe. Fordi dette og da må jeg tilbake til 2.6. Avvis alle forsøk på å bryte ned deres klare skille mellom reklame og redaksjonelt innhold. Det var der vi på en måte var. Det var der våre founding fathers var når de skrev disse grunnlovstekstene. Det var sånn plakaten og tekstreklameplakaten. Finnes det ikke bare reklame og redaksjonelt innhold. Nå finnes det også noe som heter kommersielt innhold, som produsert i mediehuset med den hensikt å tiltrekke seg inntekter. Litt uklart for leseren hvor. Dette her er et relativt nytt fenomen, fordi tidligere så annonser kom som firkanter, som man brekte på sidene i trykte medier. I nettpublikasjon fungerer dette på en helt annen måte, og kan få helt andre uttrykk. Og da kommer denne hybriden inn. Det er blitt interessant for mediehusene å skaffe seg en slags kommersiell journalistikk, som man da ikke kaller for journalistikk, men som etterligner det journalistiske uttrykket, for på den måten å se om det mulig å skaffe noen kommersielle inntekter. Og ære være mediehusene for at de prøver å tenke kreativt i en også liksom dyp inntektskrise. Men spørsmålet om de gjør det på en måte som opprettholder det klare skillet i pressetikken. I det forliggende tilfellet så jeg som sagt sterkt i tvil, og jeg har vanskeligheter med å kunne være med på
at de påklagede undersidene vurdert som helhet må kunne aksepteres, som det står på, på øverst på side 2 i uttalelsen. For jeg mener vi må uttale oss litt mer om hva det tydelige budskapet her er. Fordi det at man bygger, hvis man skulle bygge et nytt mediehus nå, så ville man ansette noen journalister i den ene delen, og så ville man ansette noen skribenter i den andre delen. Journalistene sitt oppdrag var på vegne av redaktøren å drive fri, uavhengig journalistikk, og slå den veien redaktøren og redaksjonen til enhver tid måtte tenke. De som ikke fikk jobb der, og de kommer kanskje ut fra journalisthøyskolen de også, de får jobb i den andre delen av mediehuset, og da er det ikke journalister, men da er de skribenter. Deres oppgave er å lage tekster som er like interessevekkende for det store publikum, men som har et helt annet formål, nemlig å generere på en eller annen måte en inntektsstrøm inn til huset. Men de har ikke den inntektsstrømmen i utgangspunktet, og det kommer ikke til mediehuset som annonser. Det lages i mediehuset og legges ut som et agn for å få kommersielle inntekter. Det der jeg mener vi er nødt til å... Pressefaglig utvalg må mene noe om dette her. Dette er en diskusjon som Presseforbundet har nedsatt et utvalg for å ta også. I mellomtiden og inntil det eventuelt kommer ny retningslinje på det området her, så gjelder hva som plakaten 2.6 avvis alle forsøk på å bryte ned det klare skillet mellom reklame og redaksjonelt innhold. Hvor plasserer vi da denne hybriden? Spørsmålstegn. Da var det Alexander først, og så Henrik. Ja. Bra at du tar det opp, og content marketing er blitt et det er blitt en hurra bevegelse rundt det de siste årene. Men jeg tror likevel at jeg mener at du går for langt i hvor langt du vil strekke 2.6 inn i forretningsmodellene til mediehusene. Fordi etter min mening så handler det om å opprettholde det klare skillet. Og det er jo ingenting i veien for at dyktige skribenter eller en som jobber i en avdeling som driver med dette, kan lage en fantastisk tekst som er meddrivende og som gir deg lyst til å kjøpe noe. Det synes jeg skulle bare mangle, og det vil jeg bejuble. Men det må være klart når du leser at dette er reklame. For hvem da? Men du vil gjerne ene litt hvem. Det er reklame for deg da. Hvem er det som har betalt dette her? Hva er det dette produktet gjør med deg? Hva er det ønsket ut av deg? Hvilken kommersiell verdi har det? For hvem? Hvis du ikke får vite det, så vil det ikke ha noen verdi heller for den som har teksten der. Mm. Så jeg er ganske sikker på at når man legger mye ressurser i å få en god content marketing innhold, så vil man også være sikker på at man får vite hvem, hvor pengene går hen, ellers så er det vanskelig å få inn noen penger. Ja, det tenker jeg også. Jeg tror ikke det er en problem, og jeg tror at der er 2.6 strukket for langt. Øyvind? Ja, da opptatt jeg på det og ut etter også for en bredere diskusjon på dette her, og igjen, det er jo, dette er noe av det viktigste vi faktisk gjør, og i den verden vi lever i, hvor ting går ganske så fort i svingene, også på dette området, så er det viktig at vi er klare og tydelige, så klare og tydelige som mulig i dette utvalget her. Og jeg er jo overhovedet ikke uenig at vi skal være strenge, og jeg lander lett på den samme konklusjonen som alle andre gjør her. Og ikke minst ut fra, når man setter blikket på 2.6 en gang til, så er det altså avvis alle forsøk på. Og der kan jeg godt henge argumentasjonen på alle forsøk på. Når du kaller noe for shopping og reisetips, så er jeg enig at det er en ganske sånn tåkelagt merking. Så derfor så er jeg enig i konklusjonen og er med på det. Takk, Henrik. Det er veldig viktig det lederen spør om, og dette tror jeg vi må tenke på også etter at vi er ferdig med denne saken i dag, for dette går dynamisk hele tiden nå, og veien blir litt til mens vi går, men det er prinsipielt basert det vi til enhver tid sier. Hvis man tenker seg at du har en annonseavdeling i et mediehus som hjelper annonsørene å finne gode måter å utforme det på, så begynner vi å nærme oss, ikke sant? Du har ansatte mennesker, de er ikke journalister,
men de finner gode måter, eller hva med layout-folk, dette vet dere pressfolk mye om, ikke sant? Hvordan det planseres og ser ut, det har jo mye å si, vi har en sånn sak senere da med i Tromsø og hele førstesiden. Og da vil de som i annonseavdelingen ligge nærmere disse skribentene i dette tilfellet. Men det du sier at de skribentene en slags mellomposisjon, for de jo også med på å utforme tekst, som de kan få til oppdrag å skrive fra noen eller bli betalt for. I mitt hode, så langt som jeg kommet, så tror jeg det jeg antyder i sted kan være en måte å gjøre det på, nemlig at når man har kommersielt stoff, så skal det forklares hva slags kommersielt stoff det og det kan på nettet gjøres så at man klikker på det. Og da står det at dette laget av Nettavisens kommersielle avdeling hvor vi har skribenter, og vi får provisjon for den og den type klikk. Det kan man tenke seg. Da vet vi, ja, det ikke betalt, men det den måten det på. Ikke alle vil klikke seg inn på det. De fleste vil bare se dette kommersielle stoff og da ha med det de trenger å ha med. Men det vil være en ytterligere klargjøring av hvorvidt det betalt annonse eller ikke. Men det kan sikkert være drawbacks ved en slik modell også, og vi vil jo ikke gjøre ting enda vanskeligere enn de er. Men uavhengig av dette så tror jeg likevel at den uttalelsen vi her har utkast til tar høyde for, som det heter i moderne klisjéspråk, tar høyde for dette i det avsnittet som handler om at hvorfor vi tross alt kan akseptere det som inne i avisen ned i lenkene og den merkingen som der. Det kan godt være vi skal si litt mer om det, synes jeg er en interessant ting. Erik? Øyvind, ja. Det jo egentlig bare en opprydning. Når det gjelder den 2.6, er jeg helt enig i første setningen, er jo ganske tydelig, da, så da det vanskelig å komme utenom. Men den fortsetter også, og så står det siste delsetningen, og som bidrar til å svekke tilliten til den redaksjonelle troverdighet og pressens uavhengighet. Skal man se dette i sammenheng, altså er hele 2.6, eller er de delt de to greiene der? For jeg har litt problem med å se at det svekker tilliten. Men jeg har ikke noe problem med å se at man prøver å bryte ned et skille her, det gjør man jo. Det er litt sånn spekulativt. Men hvis jeg får prøve meg å svare på det, det som nok er tenkt her er jo at ved å gjøre dette skillet utydelig, så bidrar man til å svekke tilliten til redaksjonens uavhengighet. For man klarer ikke å skille mellom hva som betalt og hva som redaksjonelt produsert. Altså hvilken formål har den teksten du ser for deg? Har denne teksten til formål å generere klikk på hotellbestillinger for å skaffe en inntektsstrøm, eller er dette liksom reaksjonsfrie syn på hva som virkelig er verdens deiligste hotell eller reisemål? Det er nok sånn det tenkte opprinnelig, dette her med å svekke tilliten. Det blir uklart for leseren hva som det var. Jeg forstår litt annet, jeg forstår det mer som at det som står ikke i samsvar med virkeligheten, at hvis det står at dette det mest fantastiske reisestedet i verden, og så kommer det dit, og så det en slum. Sånn forstår jeg det litt, Ron, men da misforstår jeg 260 til Ron, eller? Jeg tror ikke vi er så langt unna hverandre, men jeg tror det rett og slett går på at det, hvis det skulle vise seg at ja, hva var det de hadde på topp her? Glasgow, hvis det viser folk vil ha forskjellige opplevelser av Glasgow, men hvis denne lista her er liksom basert kun på å tjene penger, så kan vi sette opp hvilken liste som helst, for da vet vi at folk har lyst til å dra dit, ikke sant? Men hvis reaksjonen virkelig liksom mener at Glasgow er det mest fantastiske stedet vi har vært på i verden, og det må bare vårt publikum få vite, så vil det være reaksjonell uavhengig vurdering som reaksjonen gjør, uavhengig av et kommersielt påtrykk. Men hvis det er sånn at vi har våre linker av Glasgow-hotellene betaler 2% mer i provisjon til oss hvis folk bestiller hotell, derfor lanserer vi det på topp. Da vil det være en kommersiell interesse av å linke Glasgow på topp. Ja, og da, er de klarere nå? Ja, og da blir det for meg et stort menn. Jeg har ikke noe problem med å se at man må avvise alle forsøk på. Den er man gått innenfor, og sånn sett så er det jo rom for fellelse. Men så er det vel også hold i det som står, så for meg så blir det litt sånn, et lite menn da. Men det har vel noe med hvordan man ordlegger denne eventuelle fellelsen, kanskje. Kan sekretariatet kanskje oppklare dette med inntektsstrøm? Jeg vil kommentar til 2.6, så vil jeg mene, altså, som jeg tror i hvert fall med sekretariat og tolker det før, at det går an å lese de to settingene som 2.6 består av uavhengig hverandre på en måte. Altså, du skal avvise alle forsøk på å bryte ned det klare skillet mellom reklame og redaksjonelt innhold. Men så kan du også se det til den neste setningen for seg, at du også skal avvise reklame som tar sikte på etterliggende eller utnytte et redaksjonelt produkt. Men då är den förutsättning att det också bidrar till att svekka tilliten. Så det att svekka tilliten är knyttat till den bara i den andra setningen. För så det tänker jag knyttat till den första delen av setningen, så det du egentligen spurt om, Erik. Ja. Ja. Det var din undring på sin plats, för det var
Men også hadde du, også spurte du... Nei, jeg hadde lyst til å vite om det, om det, om jeg har oversett noe I saksforberedelsen, om det ytterligere klarlagt hvordan... Nei, de har ikke sagt veldig mye om det, men ja, det jo, som du sier, innholdsmarkedsføring jo den type, det den kommersielle avdeling som kan skrive, jeg får så vidt de tekstene de ønsker selv, men det jo motivasjonen da, som Nettavisen mener skiller de to teksttyperne, kommersielle og redaksjonelle, som annerledes, fordi de tekstene som kommersiell avdeling skaper, de skal generere inntekter. Ja. Men, det ikke den, men det jo, altså det en ny type markedsføring eller kommersiellt stoff, det derfor du ikke finner en sånn tydelig annonsør som flere her etterlyser, dette jo en annen type kommersiellt stoff da. Men det da jeg mener at det å kalle det for betalt innhold, ikke riktig, for den innholdet har nødvendigvis ikke betaling før noen går inn og klikker på det og bestiller et hotellrom da. Ja, og det som står I, altså hvis du tenker på det avsnittet I forslaget til tekst, så det jo bare altså, for å tydeliggjøre hva type merkninger som kunne vært. Det jo ikke sagt at det burde stått betalt I, dette sammen, I denne sammenheng, men at det bør, kanskje sånn som det står her kommersiell, det står det på undersidene, men på første siden så står det jo ikke noe om at det kommersielt. Der står det her shopping, reisetips. Og det det forslaget mener jeg for dårlig, da. Det jeg helt enig. Det plassert av en kommersiell aktør. Mm. Det jo så enkelt, tror du det? Det kommer om kommersielle aktørene I nettavisens egen kommersielle avdeling. Ja. Ikke nødvendigvis. Nei, ikke nødvendigvis. Nei, ikke sant? Det der vi har forvirringa. Det der på en måte forvirringens far og mor. Øyvind, hadde du... Nei, det var bare det, men for å hoppe opp I alt, så det vel egentlig så enkelt og litt komplisert at noen en kommersiell aktør, og andre en redaksjonell avdeling. Nå har jeg muligens brakt utvalget ut I den store forvirringen ved å dra inn hele dette kommersielle, denne kommersielle innholdsproduksjonen. Men jeg mener at dette her dette er en klage som vel egnet til å si noe mer spesifikt om om pressens faglige utvalgelse syn på akkurat det. Og jeg har ikke klarlagt noe eller gjort noe forsøk på å lage noen formulering på det, men jeg tenker meg at det hører hjemme I det tredje, siste, altså først, øverste avsnittet I andre siden av uttalelsen. Og da hengte jeg meg opp I den første setningen som jeg da uenig I, selv om merkingen på de kommersielle undersidene burde være tydeligere, kommer utvalget til at de påklagde undersidene vurdert som helhet må kunne aksepteres. Og grunnen til at jeg synes de problematisk går nettopp på dette her med den uklarheten i forhold til den kommersielle verdien og hvem det som egentlig annonsør. Dette her noe som utvalget vel ikke har befattet seg med, men som har vært I den allmenne debatten I spørsmålet om produktplassering i TV-mediet. Da får du vite at det et produkt som plassert, men du får ikke vite hvilket. Og hva da verdien for seeren eller for annonsøren I å plassere et produkt der som ingen vil kjenne igjen? Ok, det kjørte en bil av et visst merke gjennom denne filmen. Den ble ikke fullt så herpet da den krasjet I fjellveggen som bil B. Kanskje det den betalte bilen. Men dette får vi ikke vite, ikke sant? Og det noe av det samme her. Det også liksom følelsen av å bli dratt inn I noe som du ikke helt vet hva for noe. Fordi det kan være en link ved siden av denne artikkelen I teorien, hvor redaksjonen kommer med 10 reisetips, og hvor det sjefredaktøren går god for at dette liksom fra hjertet mine 10 beste reisemål. Og så får du denne boksen her, som da en kommersiell oppsetning, som også en liste med noen linker videre. Og jeg mener at publikum som et minimum, må få vite hvem, altså hvilken kommersiell aktør det som står bak dette her. Utvalget enig I det? Kan vi si noe om det, Alexander? Spørsmål bare. Jeg vil ikke si du har skapt forvirring, det en interessant diskusjon. Ja, det var hyggelig. Men når utvalget forslaget, hvor det heter gi signaler om at dette noe annet enn redaksjonelt stoff, og at det da kan aksepteres, er det du mener for svagt? Altså at det holder ikke at det gir signaler om at det noe annet, men at det må være tydelig? Eller skal du ha navnet på en annonsør? Altså at, Nei, men jeg synes jo det må jo være klargjørende, både for publikum og for annonsøren, jo at det gir en merverdi til en annonsør nå, at publikum får fortalt hvor den inntektsstrømmen kommer fra. For jeg vil gjerne vite det, når jeg går inn på disse sidene. For hvis det sånn at
mitt hotellrom i Glasgow blir 5% dyrere fordi jeg bestiller det via denne linken til nettavisen fordi de skal ha en cut. Mens hvis jeg går til neste, hvis jeg logger meg direkte inn på dette hotellstedet eller på hotellet, så vil jeg få et billigere rom fordi da skal ikke nettavisen ha noe cut likevel. Jeg synes jo det, liksom, det er en ærlig sak å fortelle hvem er det som er annonsøren, hvem er det som lurer bak her. Henrik? En mulig måte å gjøre det på, siden jeg tror ikke vi er klare til å trekke en endelig konklusjon i det viktige spørsmålet som du har trukket opp, men det er jo at vi i hvert fall antyder gjennom vår uttalelse at dette er noe medien bør tenke på. En måte å gjøre det på ville være at vi i det avsnittet du henvendte oppmerksomheten på, det som står øverst på det som er merket som side 7, altså andre side av vår uttalelse, kunne ta den setningen som avslutter med underkommunisere hva det handler om, altså dette med overtydelige, komma, og gjerne også klargjøre hva slags form for kommersielt innhold dette er, hvordan betalte annonser eller sider som kan generere inntekt for mediene gjennom avtaler med dem som omtales. Da har vi sagt at her er det litt mer arbeid å gjøre, for det er ikke klart for oss hva slags innhold det er, og så har vi ikke enda trukket den endelige konklusjonen. Det er jo litt med det å gjøre at det er et utvalgsarbeid som pågår på dette, men vi kan likevel trekke den samme konklusjonen som vi gjør. Og så foreslår jeg bare i tillegg for å plukke opp en tråd fra i sted. Utvalget noterer seg her at nettavisen i tiden etter de innkagete publiseringene har gjort, og så blir jeg ikke ferdig med sendingen, men at vi får med et eller annet sånt. Og det er ikke noe, det som du sa, vi feller på grunnlag av det som ble publisert, men det er en fair ting å gjøre når vi står overfor et medium som faktisk jobber med dette og plukker opp signalene. Og så vil jeg bare, dette er ikke bare å nevne når vi har det sagt at dette her er jo en gammel problemstilling. Jeg var utplassert i arbeidsuken i 8. klasse, vinteren 1980 i Høyres avis, under den dyktige journalist Carl Johan Berg. Og da husker jeg det var en annonse vi hadde, og da skulle vi samtidig skrive om den boken som det sto om, og da sa han en gang, nei, det gjør vi ikke, for det er kobling. Vi skal ikke skrive pent om noen som har annonsert oss, da vi i hvert fall vente noen numre, for ellers så ser det ut som om vi gjør dette, fordi da blir annonsøren fornøyd. Og det var første, mitt første møte med pressetikk, at det var veldig tydelig på det informerende. Det var å vente noen numre. Så ja, i betydningen. Ja. Det er klart vi kan ikke utelukkes fra det redaksjonelt å skrive pent om hvis vi mener det. Og det er klart, jeg så jo litt sånn det cheeky som lå under, men jeg så samtidig også at dette ble det tenkt på. Men, og den andre opplevelsen jeg hadde, dette er ikke for å si et stygt ord om Tønsbergs Blad, for der var jeg sommerjournalist, og der lærte jeg mye etikk, og Svein Dørdal Larsen var ordentlig bevisst. Altså, det var gode morgenmøter, det var som å være i PFU det. Veldig bevisst på det. Men jeg skjønte det likevel ble tisket i gangen om at, og det er ikke sikkert det er sånn dag, vi skriver ikke stygt om sommerrevyen. Altså, en slakt av sommerrevyen på klubben er utelukket. Hvorfor? Jo, fordi vi skriver pent om ting som skjer i Tønsberg. Og jeg sånn regner med det er i hele landet. At man skriver jo pent fordi man vil ha, ikke sant? Åh, så fint Elden var i år og Stiklestadspill, ikke sant? Og det der er jo, sånn skjer. Da har man ikke betalt av noen. Og det ville ikke bli felt i PFU, men... Du behøver ikke dra lenger til Bærum hvor det står opptalt at en ny butikk har åpnet. Ja, ikke sant. Så dette her er jo ting vi jobber med hele tiden. Desto viktigere. Og det er jo, det kan være godt journalistisk redaksjonelt begrunnet til, men det gjør det egentlig bare enda viktigere. At vi er, altså, som det heter i et gammelt ordtak, skumringens faktum tar ikke bort forskjellen på natt og dag. Så det at det er gråsone betyr ikke at det ikke er forskjell på rett og galt, og da må vi være tydelige der vi mener vi kan trekke grensen. Og for øvrig, mange bra sommerrevyer i Tønsberg. Ja. Ok, ja, nettopp. Vi har faktisk aldri fått en anmeldelse av sommerrevyen klaget inn for PFU. Det har kanskje noe med det å gjøre. Det er en positivistisk grunnsyn. Tror du det? Replikk. Jeg vil si noe om det der med, eller at dere vil si noe om det med merkingen, at den er blitt endret på. Bare husk på at dere av og til har lagt vekt på at ting som er gjort i ettertid, oppretter kanskje et opprinnelig overtramp eller noe sånt, sånn at det kan være lurt å kanskje bare tenke litt igjennom den merkingen som da ligger nå, om den, i hvilken grad den er bedre eller ikke, eller altså, om det er nødvendig å ha med å si noe mer enn bare at det noterer seg i endring. Bare. Det er veldig interessant å se hva som skjer organisk etter at en klage er fremmet. At mediet kan korrigere seg og kanskje se at vi var kanskje litt ute i terrenget. Det kan jo skyldes to ting. Det kan jo være at det kan være litt kjerv, litt leit å bli felt i PFU. Men det kan jo også være en realitetserkjennelse om at dette her var vi ikke flinke nok på i utgangspunktet. Hvis vi legger god viljen til, så synes jeg at vi kan kreditere Nettavisen for at de nå har gått noen runder med seg selv i forhold til det med merking og så videre. Det synes jeg mener vi kan gjøre. Henrik har gjort en tilføyelse som jeg synes var veldig klok og som i grunn dekte mitt syn.
Det betyr ikke at vi for evig alltid konkluderer content marketing-debatten, men det betyr at vi peker på at det er en viktig debatt som mediehusene må være seg veldig bevisst på. Ikke minst redaktørene må være veldig bevisst på I tida som kommer. Amal, har du, vil du slutte deg til det som sagt? Ja. Ja. Det noen som har innvendinger mot Henrik sitt forslag, så skal vi pusse litt på det og presentere det I, på en ordentlig måte etterpå. Men det har jeg et forslag til, så det kan vi se på en pause. Ja. Ingen har ytret seg imot at, at Nettavisen felles på det nevnte punkt når det gjelder presentasjon, og så uttaler vi oss litt grundigere om det innholdsmessige. Da vi, skal vi over til 293. Da skal generalsekretæren inn fra gangen. Da hørte han at hun ble kalt inn, sikkert. Ja. Kan jeg sende noe sånn kjeks eller twist eller sånt til noen her oppe? Veldig gjerne. Veldig gjerne. Veldig gjerne. Kan de stå her litt? Vi fortsetter med sak 293, Mikkelsen mot kampanje. Hvem det som har den? Trude, vær så god. Klagen gjelder kampanjens kommersielle tjeneste, Byråguiden. Klager jobber selv I media og mener kampanje har brutt god presseskikk ved å svekke det klare skillet mellom kommersielt og redaksjonelt innhold som pressetikken maner mediene til å opprettholde. Slik klager ser det kampanjens merking av forsidehenvisningene til Byråguiden svak, og han kan heller ikke se at selve seksjonen Byråguiden merket. I tillegg mener han at det kommersielle stoffet utseendemessig til forveksling likt det redaksjonelle. Kampanjen opplyser at Byråguiden ble lansert sommeren 2014 I forbindelse med en omlegging av kampanje.com, og at merking av tjenesten var en prioritert sak. Selv om kampanjen mener merkingen I utgangspunktet var tydelig, opplyser nettstedet at det allerede før redaksjonen var kjent med klagen, jobbet med å forsterke merkingen og gi tjenesten en presentasjon som tydelig skiller den fra det redaksjonelle stoffet. Det har derfor blitt gjort endringer både før klagen ble mottatt og I løpet av tilsvarsrunden. Kampanjen påpeker at tjenesten gjennomgående merket, og at oppsett og design også annerledes enn det redaksjonelle stoffet. Kampanjen kan altså ikke se å ha brutt god presseskikk. Pressens faglige utvalg konstaterer at utgangspunktet for foreliggende klagesak blant annet en henvisning på kampanjens forside som viser til kommersielt innhold under tjenesten og seksjonen Byråguiden. Utvalget vil presisere at mediene naturligvis må kunne presentere annonser og annet kommersielt materiale side om side med det redaksjonelle stoffet. Det avgjørende I pressetisk sammenheng må være hvorvidt leserne uten videre oppfatter hva som redaksjonelt stoff og hva som reklame eller annet ikke-journalistisk materiale. Utvalget merker seg at henvisningene til seksjonen Byråguiden skiller seg fra de redaksjonelle ved at de har satt inn I en svart ramme som merket med teksten fra Byråguiden og Byråguiden en betalt tjeneste, samt at de ikke har noen henvisningstekst. I stedet oppgitt navn på kommunikasjonsbyrå, avsender av innholdet under titlen. Når det gjelder utseende for øvrig, minner imidlertid fonten om den som brukes I de redaksjonelle henvisningene. I tekstreklameplakatens punkt 5 heter det at pressen ikke skal ta inn annonser eller annet kommersielt materiale I eller ved journalistiske tekster og bilder på en slik måte at det klare skillet mellom reklame og redaksjonelt innhold svekkes. Spørsmålet derfor om kampanjens merking tilstrekkelig til at dette klare skillet ikke svekket. Selv om man ut fra henvisningene og merkingen ikke umiddelbart skjønner hva den betalte tjenesten Byråguiden spesifikt mener utvalget det går tydelig nok frem gjennom både utforming og merking at dette noe annet enn redaksjonelt stoff. Slik utvalget ser det det avgjørende I denne sammenheng at henvisningen merket med opplysningen om at det handler om en betalt tjeneste. Det hadde altså ikke vært tilstrekkelig om det kun hadde stått fra Byråguiden, men betalt tjeneste signaliserer at dette ikke noe redaksjonelt.
Foreliggende klage inkluderer også selve presentasjonen og et eksempel på en artikkel i Hermetegn inne på seksjonen Byråguiden. Utvalget merker seg at det under seksjonstitelen Byråguiden inne på tjenesten blir opplyst at den presenteres av Innma. Denne teksten vises imidlertid kun i det man kommer inn på siden. Teksten forsvinner når man scroller ned på siden og opp igjen. Imidlertid noterer utvalget seg at det i løpet av klagebehandlingen er kommet til et slags banner som konstant ligger nederst i skjermbildet og opplyser om at Byråguiden er en betalt tjeneste og at den presenteres av Innma. Dette anser utvalget som positivt, selv om utvalget ikke finner denne merkingen spesielt fremtredende. Utvalget noterer seg også at når man går inn i selve artiklene i Hermetegn, så er disse merket som en betalt tjeneste, både over illustrasjonsbildet og i en boks plassert ved siden av brødteksten. I denne boksen presenteres for øvrig ansvarlig byrå, som også er oppgitt i bylinen. Omtalene er altså ikke signert enkeltpersoner eller kampanje. For øvrig har omtalen en font som ligner den redaksjonelle, samt tittel, ingress og brødtekst, kjennetegn man forbinder med redaksjonelt stoff. Slik sett etterligner de utvilsomt redaksjonelle artikler. Utvalget vil imidlertid understreke at denne typen virkemidler ikke er forbeholdt journalistikken, og at bruken av dem i seg selv ikke kan innebære et presseetisk brudd. Slik utvalget ser det, kan formuleringen i Værvarsomplakatens punkt 2.6 om at mediene skal avvise reklame som tar sikte på å etterligne et redaksjonelt produkt, ikke leses uavhengig av forutsetningen som følger. At slik reklame samtidig også må bidra til å svekke tilliten til den redaksjonelle troverdigheten og pressens uavhengighet. Spørsmålet er dermed hvorvidt omtalene er tilstrekkelig merket og eller har et utseende som i tilstrekkelig grad skiller dem fra det redaksjonelle stoffet. Selv om de kommersielle omtalene etterligner redaksjonelle artikler, mener utvalget at de er akseptable, både fordi de er merket som betalt. Utvalget registrerer også at bakgrunnsfargen på stoffet inne på Byråguiden er endret i løpet av tilsatsrunden, fra den hvite brukt på redaksjonelt stoff til mørkgrå. Derigjennom er forskjellen i uttrykket mellom det redaksjonelle og det kommersielle stoffet også blitt klarere. Som klager har påpekt, fremsto imidlertid forsiden på selve seksjonen Byråguiden som umerket på klagetidspunktet. Når bakgrunnsfargen og fonten også lignet uttrykket på kampanjens hovedside, mener utvalget at skillet mellom det redaksjonelle og kommersielle innholdet her var uklart og isolert sett i strid med Værvarsomplakatens punkt 2.6. Kampanjen har imidlertid endret både utseende og merking i løpet av klageprosessen, og spørsmålet er hvorvidt endringen er tilstrekkelig, og i hvilken grad dette skal telle til kampanjens fordel i denne presseetiske vurderingen. Selv om merkningen på Byråguidens forside fremdeles ikke er spesielt fremtredende, mener utvalget at den må kunne aksepteres. I denne sammenheng legger utvalget vekt på at kampanjen samtidig har endret bakgrunnsfargen, slik at det kommersielle stoffet i tillegg til merkingen nå fremstår med et noe annet uttrykk enn det redaksjonelle stoffet. Utvalget vil imidlertid oppfordre kampanjer og mediene for øvrig til heller å være overtydelige i merkingen av reklame og kommersielt stoff enn å underkommunisere hva det handler om. Det er sentralt om journalistikken ikke skal miste troverdighet. Videre registrerer utvalget at alle innganger til seksjonen, både henvisningene og menypunktet Byråguiden, hele tiden har vært merket med at det handler om en betalt tjeneste. Etter utvalgets mening er det av betydning, da man må kunne gå ut fra at enhver leser som ikke er kjent med Byråguiden nødvendigvis vil gå via disse inngangene før de kommer inn på selve tjenesten. Slik sett har leserne hele tiden blitt gjort oppmerksom på at det handler om en betalt tjeneste. Etter en samlet vurdering mener utvalget at kampanjen ikke har brutt god presseskikk. Hvis jeg får lov å begynne, så har jeg bare lyst til å påpeke en sånn åpenbar mulighet for feilslutning når det gjelder akkurat kampanje. Og det som er spesielt med kampanje er jo at det er jo et medium som dekker reklame, PR, markedsføring. Så man vil finne de tingene også på sakene. Dette her gjør de jo ganske konsekvent på fronten også. De deler det opp seksjonsvis, hvor det står PR, så står det reklame, og det betyr ikke at dette her er reklame. Nei, det betyr at det er kampanje som nå omtaler forhold og fenomen i reklamebransjen. Så står det markedsføring på noe annet. Nei, dette er ikke markedsføring. Dette er kampanjen som omtaler markedsføring i en relasjonell kontekst. Og så står det betalt innhold. Men så står det, og så er det en boks til. Det er nemlig noe som heter kampanje premium. Er ikke det riktig, tror du det? Kampanje premium. Jeg vet
jeg ikke helt med på hvor du nå. Nei, men altså, poenget at kampanjen har en betalingsvegg hvor du kan være abonnent, og du får tilgang til mer stoff. Ikke det riktig? Sånn som jeg har forstått det i hvert fall. Jeg gikk inn og tittet på dette i går. Så kampanjen gjør to ting. De har en åpen nyhetstjeneste som er lesbar for enhver. Så har de i tillegg en sånn premium-tjeneste hvor du må være abonnent eller hvor du kan betale deg inn bak en betalingsmur for å få lese mer premium-innhold. Er det riktig? Ja, Kjersti, generalsekretæren nikker på dette her. Da blir begrepet betalt problematisk. Jeg var litt inne i det i forrige uttalelse, den tenker jeg Henrik og jeg skal se litt nærmere på når vi skal flikke litt på teksten, er at uttrykket betalt er to ting. Det ene er brukerbetaling for å komme inn i noe du som leser må betale deg inn til, og det heter pluss i noen reaksjoner på nettavisen, på kampanje heter det premium. Så har du det andre betalt begrepet, hvor annonsøren betaler for å annonsere eller å tilby annet innhold. Det er på en måte den kommersielle delen av dette her. Det betyr at begrepet betalt blir veldig upresist, fordi det kan assosieres begge veier. Og derfor så var det, i hvert fall min tanke, i kontakten jeg satt og så på dette her, er at uttrykket betalt tjeneste forvirrer mer enn det forklarer. Og derfor mener jeg, og det har ikke kampanjen klart å oppklare helt og fullt for sitt publikum. Derfor så var det min tanke i hvert fall at jeg ville tenke at kampanjen egentlig har brutt med god presseskikk. Fordi akkurat på det punktet så blir ikke publikum riktig veiledet. Er dette en betalt tjeneste som jeg må betale for å lese? Eller er dette en tjeneste som noen har betalt for at jeg skal forstå at det er en kommersiell, et markedsføringsmessig begrep? Har sekretariatet sett på dette her? Vurdert akkurat den lille sneggen her? Nei, vi har jo gjort en vurdering av det innklagende materialet, hvordan det står seg opp mot det redaksjonelle, med da vurderingen av endringene som er gjort underveis. Så vi har ikke... Bare flytte det, altså jeg har ikke kunnet tenke meg at det er betalt, for at det er betalt mye å stå. Det er jo selvfølgelig ikke det der. Da synes jeg det blir... strenge her, eller tolker og slett. Men er ikke du enig? Men betalt innhold? I min reaksjon så opplever vi med betalt innhold. Dette er det betalt, så da er det reklame. Men i min reaksjon så opererer vi jo med betalt innhold. Det er reaksjonelt produsert innhold som legges bak en betalingsmur. Nei, men det slår meg i hvert fall ikke det helt. Okay. Nei. Er jeg alene om denne tolkningen, eller er det andre som har ser det samme problemet? Henrik? Nei, jeg ser tydelig hva du ønsker å trekke frem, og det er en interessant diskusjon, men jeg opplever at hva du selv må betale for å få mer innhold, sånn som VG+, det er tydelig hva det er. Det er jo fortsatt redaksjonelt det er jo, men det er rett og slett bare at dere trenger litt mer inntekter og vil friste med at det er litt mer man får hvis man betaler. Mens det her er en betalt tjeneste i betydningen at noen har betalt for det. Og da synes jeg at denne uttalelsen nok en gang reflekterer et kjempearbeid fra sekretariatets side på å være balansert og klar på samme tid. Nok en gang er det en klok og spennende klage, men jeg opplever ut fra det jeg har sett på i saken at kampanjen havner på riktig tid, og at det er riktig å si etter en sammenfordering. Og jeg synes det er veldig skarpt påpekt også det at ja, men går man inn og ser på byråguiden som sådan, så er det ikke så tydelig, men for å komme til noe av dette innholdet, så må man via sider, hvor det står ganske tydelig, og dette er kommersielt, dette er betalt innhold. Ikke minst, som leder interessant påpeker på kampanje.com, hvor jo det er så mye som kan være merket reklame, fordi det handler om reklame, så synes jeg dette er gjort på en riktig måte, at de havner ned på riktig side til tross på disse tvilende tilfellene. Så jeg følger denne uttalelsen. Øyvind? Og så er det en ting som slår meg som positivt her da. Altså begge, både forrige og denne saken her, så er det da tydelig at i løpet av klageperioden, så tar man grep i riktig retning. Og det synes jeg er fint at vi påpeker, og det er noe positivt. Så det betyr jo at hvis vi ikke skal tro det verste om alle her, så er det faktisk en prosess på gang hvor man forsøker å navigere så godt som mulig og treffe på riktig side av streken, så det er også positivt. Ellers er jeg også enig på oss. Erik?
en liten sak. Det sto man hadde endret bakgrunnsfarge fra hvit til grå etter at klagen trådte. Da har man kanskje gjort en annen form for innrømmelse, og det var likt med den forrige saken også, at, og det kom jo med i teksten at de hadde gjort grep i ettertid. Men hvis man skal ta den 2-6, er dette annerledes enn forrige saken, i og med at man her også i hvert fall gjør seg noen grunnig vurdering av dette skillet. Det er jo en bevisst handling dette her. Altså liksom, hvor går grensen, og hvor langt kan man stikke? Hvis man skal følge 2-6, avvis alle forsøk på å bryte ned det klare skillet mellom reklame og redaksjonær til nå. Er det noen forskjell på dette og det forrige, i og med at man selv har gjort endringer etter at klagen ble sendt? Henrik? Det er jo et veldig viktig spørsmål. Hvis vi går et skritt videre nå og tenker altså, hvordan er det med redaksjonelt innhold som er betalt, for å si det sånn. Altså, det vil si, noen har skrevet det, skribenter. Det er, ser ut for den som leser, som dette her er en artikkel. Og samtidig er det tydelig merket at det er det ikke, for dette er noe vi har fått betalt for å publisere. Fonten er en annen, og det er ikke vanskelig å se. Hvis man skulle være purist, så ville man slå ned på det også. Da ville man si at nei, det skal være så tydelig at man ser det er en annonse, det skal stå kom og kjøp. Og da vil jeg lytte til dere. Jeg ser dette blant annet Bernt Olufsen skrevet om de siste dagene, og han er jo en som er ordentlig streng på det, og mener at her skal vi slå ned på det også. Men jeg vil jo mene at tydelig merking, forskjell i font, slik at det er ikke noe tvil om, og det er ikke noe mulig å komme utenom det, vi ser den som klikker inn på det kommer ikke utenom at dette er fortalt, så vil jo jeg se at dette er stoff som en redaksjon vil måtte kunne, eller som et medium, vil kunne måtte være med på å trykke og få betaling for slik de får for byråguiden. At da byråguiden har utformet ting, det kan jo være en bra ting også det. Det kan jo bety at det er mer informativt kommersiell stoff. Kommersiell stoff er jo ikke noe synd i seg selv. Kan det være god informasjon som kan ligge der. Så jeg har ikke havnet ned på det aller mest puristiske, hvilket i et tilfelle som dette vil gjøre at man faktisk måtte ende med en felling. Jeg ligger på den siden som denne uttalelsen ligger på, mener det er tydelig nok. Da var det Tone. Ja, nei, jeg synes sekretariatets forslag er godt, og det er jo gjort en kjempejobb helt igjen. Jeg er litt sånn, jeg har ikke konkludert, for jeg synes den her er i gråsonen. Og det går spesielt på det som har med merking å gjøre. Akkurat det her i byråguiden er jo bemerket med betalte innhold nederst, men det vises, men det er ikke sånn, det er ikke spesielt fremtredende, for å si det sånn. Og jeg lurer på hvor og så nevner man at man har forskjellig font, men det kan være så lite at det er vanskelig rett og slett å få øye på. Så har man en gråfarge man merker det med, og så videre og så videre. Men hvor klart er det for leseren at dette ikke er redaksjonelt stoff, men dette er reklame? Jeg tror egentlig kanskje det kan oppfattes som at man har egentlig bare pyntet litt på layouten på siden for å gjøre det mer, gjøre det finere. Så egentlig så, altså, Det store problemet vi har, og som jeg synes vi må tåle å diskutere, vi har jo et forklaringsproblem når vi ikke ønsker å merke tilstrekkelig, fordi at vi ønsker at dette skal ligne på redaksjonelt stoff. Fordi at vi vet at det redaksjonelle stoffet har sin verdi, har en større verdi og blir mer lest og får mer oppmerksomhet enn reklamen. Da er det seriøsiteten og troverdigheten vår vi selv. Ja. Og det da avvis alle forsøk slår inn. Ja. Sånn at, men det er klart, jeg ser jo også at kampanjen har gjort mye, og det er jo veldig positivt at alle den oppmerksomheten som kommer mot dem og andre medier, gjør at mediene nå er ferdig med å skjerpe seg. Det ser jeg også på andre nettaviser når man er inne, at man er blitt flinkere til å merke og flinkere til å klargjøre hva som er hva. Men, ja. Takk. Alexander, det er rett til Trude. Ja, igjen så har også kampanjen har vært flinke til å ha en bevisst holdning til dette problemet. De har da enda en ny måte å merke på, så som et sånn innspill til dette utvalget som skal arbeide med dette, så er det nå, ja,
PFU sier jo nå OK til mange forskjellige typer merking. Og det blir også sagt i denne utvalgelsen, som for øvrig er kjempegod med bare, jeg har bare en liten, et lite innspill som jeg skal ta etterpå. Men her hvor det står at blant annet bakgrunnsfarge er jo annerledes. Men altså, et redaksjonelt produkt har jo masse forskjellige bakgrunnsfarger, og som endrer seg hele tiden. Så det jeg kan ikke se at det er relevant til det hele tatt, hva slags farge det er bak. Det er jo om du er i tvil, og om når du leser det, hvor kommer det fra? Og da, det er tydelig merking jeg kommer så tilbake til. For meg er det veldig viktig hvordan det er merket. Og jeg tror ikke vi kommer dit at altså skal det være pris som du sier, så det eneste vi kan tillate er jo at det står sjokksalg i dag. Men dit kommer vi nok aldri. Og vi er nødt til å innse at det finnes utrolig dyktige skribenter som er villige til å gjøre en jobb for å få våre gode annonsører til å finne nye måter å tjene penger på, sånn at også vi kan gjøre det. Så det kommer vi ikke unna. Men jeg synes at det er bare en liten ting i neste siste avsnitt som jeg vil ta her, og det står at selv om, som kanskje har en motsigelse i seg, selv om merkingen på byråguidens forside fremdeles ikke er spesielt fremtredende, mener utvalget at den må kunne aksepteres, altså nærmest under tvil. Men så står det jo senere at utvalget vil imidlertid oppfordre kampanjer med noen for øvrige til å heller være overtydelige i merkingen av reklame. Men da har vi jo sagt at her er det jo nettopp diffust. Det som står her, at det er tvilsomt og det er diffust, men vi oppfordrer til å være overtydelig. Så jeg føler at den har et preg av motsigelse i seg. Men ellers er jeg enig i konklusjonen. Egentlig så er vel det en formulering av det Tone sa i stad. Altså, ok, vi mener at den er, ja, du kan ikke ha det mindre enn dette, men den må kunne aksepteres, men hvorfor ikke? Merke tydelig, det er jo det som er, det er jo det som egentlig er det springende punktet, er utydelig merking lefling med troverdigheten slik den er definert i hva var som plakaten eller tekstreklame plakaten. Så det er sånn det skal forstås da, ikke sant, at det, ja. Altså, jeg har tenkt meg selv. Fordi når noe blir diffust, så har vi, det er ikke noe annet sted hva som plakaten er tydeligere enn på dette her. Avvis alle forsøk med å bryte ned det klare skillet. Så hvis pressens faglige utvalg er enig med sekretariatet i at dette er diffust, da er vi i en bruddsituasjon. For meg er det ingen tvil om det. Og jeg mener at, som jeg sa i stad, at uttrykket betalt, vi har diskutert ulike definisjoner av dette her. Annonse, markedsføring, shopping, reiseguide, og så videre. For kampanje er dette ekstra problematisk, som sagt, fordi de skriver om denne bransjen. Og derfor må kampanje være enda tydeligere enn andre medier, nettopp fordi de adresserer sin journalistikk mot den samme bransjen som de også ønsker å ta inntekter fra. Og begrepsbruken er ikke ulike hverandre. Derfor så jeg fastholder at uttrykket betalt ikke er egnet til å misforstå. I en periode hvor både Nettavisen og andre medier tilbyr brukerne journalistisk materiale mot betaling. Hvis det hadde stått en egen, hva er forskjellen da? Skal det stå egenbetalt når det er brukeren, og betalt når det er andre? Uttrykket betalt inviterer jo til misforståelse, for det kan være begge deler. Og jeg synes uttrykket betalt er for dårlig. Det er i det eksempelet som ligger her, hvis man blar om fra uttalelsen på neste side, så er det et utsnitt av fronten, og der er en ramme hvor det står fra byråguiden, så står det byråguiden er en betalt tjeneste. Ja, hvem skal betale? Er det jeg som skal betale som bruker, eller er det annonsøren som har betalt det på forhånd? Det er uklart for meg. Og er det uklart for meg, så tenker jeg at ja, da er det jo, må det jo være høyst uklart for publikum også. Henrik? Filologisk er jeg faktisk ikke enig med deg der. Jeg synes det er et veldig viktig spørsmål å ta opp, men for meg så er det en veldig tydelig. En betalt tjeneste er betalt av noen utenfor. En betalt tjeneste i et ord. Betalt. Det er betalt av meg.
betalt tjeneste og betalt tjeneste. Ja, og det kan høres ut som flisspikking, men den synes jeg faktisk helt grei. Men hvis ikke andre igjen med, og her du allerede en meget skarp og intelligent person som ikke det, så lytter jeg. Men den er ikke problematisk for meg her. Det som trekkes opp her er jo samtidig en usedvanlig, interessant, juridisk, rettsfilosofisk diskusjon. Det kan jo, nå høres det mye større ut enn det er det jeg skal si, altså. Men det er når man har en veldig klar rettsregel, og samtidig tillater man slingringsmål. Det er som en som blir tatt i trafikken og har kjørt litt for fort. Så det er greit, men nå slakker du på farten. Har man da gått bort fra at man skal være tydelig? Det står for eksempel i 4.3. Vis respekt for menneskers egenart og identitet. Flere ganger vi lar ting gå igjennom med tvil, eller under tvil, fordi vi mener at tross alt er på riktig side, ikke minst fordi vi er veldig opptatt av ytringsfriheten, og vi skal ikke dømme ting for strengt. Avvis alle forsøk på, jeg er enig at den er enda strengere, det er faktisk en av de klareste formuleringene i hele varselplakaten. Men betyr det at vi aldri vil kunne unnlate å felle hvis det er diffust? Nei, det mener jeg nok ikke. I likhet med at en domstol, det er ikke det at vi er en domstol, vi kan sammenligne med det, kan noen ganger la ting gå og si at dette er det åpne for. Og i dette tilfellet her, så mener jeg faktisk at det er godt nok merket. Jeg er ikke i unødig tvil som leser. Så vil det være slik når jeg kommer inn i en artikkel at jeg er litt i tvil, men det vil skje med mange ting vi tidligere har glatt gå gjennom. Man kommer et godt stykke ned på en side, også på papir. Så man kanskje ser opp igjen, ja, hva slags side var dette egentlig? Sånn vil det være. Den perfekte verden får vi ikke. Så jeg mener vi er tydelige nok her, og dette er virkelig noe jeg er opptatt av. Altså, jeg synes 2.6 er svært viktig, og jeg har nok vært blant de strengere utvalget når vi har hatt denne type saker. Og likevel havner jeg her ned på den samme konklusjonen. Og det er dels med det filologiske, som jeg sa, å gjøre, og dels med det at all, hva heter det, all diffushet, er ikke det samme som at det er et, noe som bryter med varselplakaten. Men jeg lytter gjerne til resten av diskusjonen. Øyvind, og deretter Erik. Ja, det blir egentlig bare gjentatt seg selv. Jeg forstår ikke at det kan være tvil. Betalt er betalt, og i min bok er det noen som har betalt for å få plass til noe. Jeg klarer ikke å si at det er noe problem, så der er jeg uenig med deg. Og til Alexander, jeg synes også at den neste siste avsnitt som du tok fram, der ligger det jo at ja, nei, det er innenfor, det er ikke noe tvil om at her er det merket, og så kommer igjen oppfordringen. Vi oppfordrer, og at vi skal være overtydelige. Så der er den pedagogiske lærerappellen på plass nok en gang. Så dette er, i uttalsen så gjør vi et poeng av det, og vi maser litt om det, og det er sunt og det er bra. Erik? Ja, jeg synes dette er kjempevanskelig, og jeg ser det er vanskelig å ikke sammenligne med forrige saken, og der var man jo sånn sett for streng, da, for der feller man jo. Og der var det ikke, så vidt jeg har skjønt, ikke i hvert fall tydelig at det var betaling. Og her er det tydelig at det er betaling, men man velger å gå for en frikjennelse fordi man under tvil mener at det er godt nok merket. Så for meg så blir det litt lite konsekvent i hvert fall. Jeg har bare lyst til å si at i hvert fall min overordnede vurdering uten å ha vært veldig dypt ned i det, er at i dag så står kampanje opp til en mye bedre standard. Og det arbeidet som har vært gjort underveis i løpet av klageperioden har åpenbart gjort merkingen mye tydeligere. Men i det tilfellet som klager har klaget inn, så er det min oppfatning at vi har et brudd på 2.6 og på punkt 5 i tekstreklameplakaten. Så jeg vil gå for fellelse. Så var det Henrik. Ja. Det er jo en forskjell her, for altså det står, siden du viser til forrige sak, der stod det altså en handlevogn, der står det annonse, og da er jo det samme som at man har betalt for plass for noe, ikke sant? Det var ikke det som var litt uklart, var det jeg ikke helt skjønte? Jo, men for leseren, seeren, så når det står en shoppingvogn, når det står betalt, så er det samme som da man betalt for plassen. Jeg forstår sånn at du så ikke helt sammenhengen mellom forrige sak og denne saken. Mm. Nei, det jeg tror på her var nettavisen mottatt penger for den annonsen, eller jeg ikke skjønner, her har man jo gjort det, det er jo, så vidt jeg skjønner. Ja, ingen tvil om det. Nei, og det er det som er løyre, at så lenge det er tydelig, at du forteller leseren at ja, dette er et betalt plass. Ja, det skjønner jeg. Ja, okay. Men i forrige saken så var det jo da ikke betalt.
Men likevel så har man valgt å merke det som om det skulle være betalt. Ja, altså, så det ikke var redaksjonelt, altså. Ja, men det synes jeg vanskelig. Ja. Ja. Det er virkelig vanskelig. Henrik? Det riktig det at i den forrige saken ikke var betalt når det var kommersielt allikevel, og det tar vi vel nå høyde for. Jeg vil oppfordre alle sammen da i den sammenheng, veldig viktig med konsistensspørsmålet. Riktig nok sier Ralph Waldo Emerson, det favorittserien, ja. Consistency is the hobgoblin of little minds. Så det ikke nødvendig å alltid være konsistent her i livet, men når vi har to uttalsjoner rett etter hverandre, kan det jo være en fordel. Seriously, hvis dere ser på første side rett etter utkastet uttalelse, så kan dere sette dem ved siden av hverandre. Og da må jeg innrømme at jeg er ganske trygg i min konklusjon på at jeg er enig med sekretariatets forslag til uttalelse. Jeg opplever at den i Nettavisen kommer rett under redaksjonelle oppslag, samme type font, bittelite reisetips som ikke gir noe signal til meg om at dette er en betalt tjeneste, ikke en betalt tjeneste, men en betalt tjeneste. Og det er først i dag jeg har lært meg at en handlevogn betyr at det er reklame. Visste ikke jeg, og jeg følger litt mer med i media enn den jevne, tror jeg, så ja. Mens går dere da og ser rett ved siden av på kampanje, så er det en firkant fra Byråguiden. Byråguiden er en betalt tjeneste, har tydelig annen form enn det øvrige som står, skilt av med denne rammen. For meg er dette to forskjellige ting. Dette gjør faktisk en kampanje, dog med en viss tvil, av de grunner som sekretariatets utkast til uttalelse veldig godt får frem, tross alt er på innsiden, og at Nettavisens innklagende oppklag ikke. Så jeg er ennå der, altså. Det er ikke noe jeg skal insistere på. Det er fint å være enda strengere når man er i sånne saker, nettopp fordi vi ønsker å trekke veldig tydelige grenser, men jeg føler meg ennå ganske trygg på den konklusjonen. Amal? Ja, jeg er helt enig med han. Jeg synes her også at betalt, og det er tydelig merket, så avgående konklusjonen synes jeg er veldig bra. Jeg sikkert ser det. Ok, Henrik, da har du støttet der. Vi går ut bordet rundt med Øyvind. Du er vel oppfattet deg for å være i tråd med sekretariatet. Ja, ja. Tone? Nei, jeg har vært veldig i tvil, men jeg lar tvilen komme kampanje til Bodø. Erik? Ja, nei, jeg støtter meg til dere. Jeg har bare en ting. Man kan vel ikke forvente at den forrige saken skulle være merket med betalt i måten ikke er betalt. For meg så er det litt... Den ser jeg ikke helt da. Men kommersielt? Det altså det, ja, jeg ser forskjellen på det, men akkurat i forhold til det med betaling, så ser jeg ikke. Men for meg så er det bare vanskelig, det er ikke noe prestisje å ikke være enig. Så det er kommersielt plassert, altså det er ikke redaksjonelt. Ja, jeg ser den. Mm. Alexander? Ja, jeg synes i likhet med det som later til å være flertallet, at når det står Byrågården er en betalt tjeneste, så fremtredende, Og kampanjen har lagt seg i selen for å nettopp opprettholde det klare skillet mellom relasjonelle og kommersielle, så synes jeg altså at det blir riktig å få det ned på etter en samlet vurdering. Da er det meg da, som sitter her alene med en av ordet. Kunne utvalget være med på å legge ned en setning hvor man på en måte presiserer at mediene må skille mellom det som er brukerbetalt og det som er kommersielt betalt innhold? Slik at det på en måte blir tydelig at betalt, hva betalt er, slik at det er klart hva som er betalt av en kommersiell aktør og hva publikum inviteres til selv å betale når de går videre. Hvis det er ok for utvalget å legge ned setning om det, så skal jeg beslutte meg til flertallet, slik at vi får en enstemmig uttalelse. Jeg forstår at vi har litt ulik syn på det, men... Det er mer enn sånn... Jeg er helt med på den. Okay. Ja, det er mer enn sånn for å få en påpekning, og da synes jeg det er greit at vi går for samlet vurdering. Neste sak er Mikkelsen mot i Tromsø, og det er nummer 294. Hvem skal lese den? Du tror det er som du har det nå? Jeg leser Ok. Klagen gjelder i Tromsøs forside 1. oktober 2014, som var en helsides annonse for et hotell. Klager jobber selv i media. Han reagerer på forsiden ettersom han mener det er uklart om dette er en annonse eller om det også er en redaksjonell forside. Det er blant annet avislogoen som er plassert øverst på siden som forvirrer klager. Slik klager ser det, etterligner også annonsen en redaksjonell forside gjennom henvisningene til innhold i aviser. For klager er det uklart om det henvises til reklame eller redaksjonelt innhold.
Klager ser i midlertid at forsiden er merket annonse, men mener denne merkingen er utydelig. I Tromsø avviser klagen og mener det ikke kan være noen tvil om at dette er en annonse. Den er tydelig merket som annonse, og presentasjonsformen er dessuten helt annerledes enn hvordan forsiden vanligvis ser ut. I Tromsø anfører at avislogoen selvsagt er satt på siden slik at leserne skal forstå at det er i Tromsø de har foran seg. Selv om annonsøren har kjøpt hele forsiden, påpeker i Tromsø at annonsøren naturligvis ikke har hatt innflytelse på det redaksjonelle stoffet i avisen. Avisen forstår at det er kontroversielt å kjøre hele forsiden som annonse, men kan ikke se hvordan dette skulle bryte med god presseskikk, så lenge det er skilt mellom redaksjonelt stoff og annonsen er tydelig merket. Pressens faglige utvalg noterer seg at klager har vist til flere presseetiske bestemmelser i sin begrunnelse for at i Tromsø skal ha brutt god presseskikk. Ettersom det her handler om en annonse, kan utvalget ikke se at referansen til tekstreklameplakatens punkt 2 om temabilag og temasider er særlig relevant. Utvalget mener også at Varsomplakatens punkt 2.2 om redaksjonell integritet og troverdighet ikke er spesielt treffende. Ut fra det foreliggende materialet finner utvalget ingen indikasjoner på at den aktuelle annonsøren har forsøkt å øve innflytelse på i Tromsøs redaksjonelle innhold. Slik utvalget ser det, er Varsomplakatens punkt 2.6 og tekstreklameplakatens punkt 5 de sentrale punktene å vurdere klagen opp mot. Begge punktene maner mediene til å opprettholde et klart skille mellom reklame og redaksjonelt innhold. Etter utvalgets mening kan en litt utradisjonell plassering i norsk sammenheng av annonsen på forsiden i seg selv ikke innebære et presseetisk brudd. Selv om mange medier kan bli tydeligere i sin merking av reklame og annet kommersielt stoff, og man også kan ønske at mediene i større grad fremhever ordet annonse når dette brukes i merkingen, har utvalget tidligere akseptert en slik merking som presseetisk akseptabel når annonsen også uttrykksmessig skiller seg tilstrekkelig fra øvrig redaksjonelt innhold. Utvalget vil likevel generelt oppfordre mediene til også å tenke nøye gjennom presentasjonsformen, hvor tett opp til det redaksjonelle uttrykket annonsører bør kunne legge seg. I dette påklagede tilfellet konstaterer utvalget at førstesiden er merket annonse, og at ordet er skrevet vertikalt i forsidens høyre kant. Slik utvalget ser det, kunne denne merkingen med fordel vært tydeligere. Utvalget er dessuten enig med klageren i at annonsen etterligner en redaksjonell forside gjennom bruken av henvisninger til innhold i avisen. Utvalget merker seg også at annonsørens logo heller ikke er særlig fremtredende. Selv om utvalget ser at den påklagede førstesiden skiller seg uttrykksmessig fra hvordan avisens forside vanligvis fremstår, mener utvalget at dette skillet i sum ikke er tydelig nok. I Tromsø har opptrådt kritikkverdig. Ja, kritikkverdig. Hva er utvalgets syn på det? Hvem vil starte? Øyvind? Her er jeg nødvendigvis ikke enig i konklusjonen, for å ta det først. Jeg synes at dette er massivt, og jeg leser ikke aviser Tromsø hele tiden, det burde jeg kanskje gjøre, men hvis jeg hadde fått denne rett i fanget, og selv om jeg har vært pressemann i 40 år, så tror jeg faktisk hadde stusset litt av, og ikke nødvendigvis sett annonser på høyre siden med en eneste gang. Jeg hadde blitt nysgjerrig, og det er jo meningen, enten man selger redaksjonelt stoff eller man selger reklame. Så jeg synes denne her er ganske drøy, altså her er det illudert en hel første side med sidehenvisninger på forskjellig stoff. Så jeg skal ikke trette det om noen ord, men jeg kan ikke forstå annet at dette her må være klart for det. Henrik? Jeg har lagt merke til at dette er noe som skjer en del internasjonalt. Jeg er ikke god nok medieforsker, eller jeg er ikke medieforsker helt, altså vite det, men jeg har inntrykk av det, men det er med en spesiell ting, nemlig at det er en ekstra forside foran forsiden. Hovedstadsbladet i Helsingfors, det er merkelig. Og så når du blår den opp, så får du den egentlige forsiden. Men også der står det Hovedstadsbladet over, og så er hele greia reklame på den forsiden. Helsing Sanomat. Ja, så riktig. Så det der skjer en del. Men da er uttrykket på den såpass tydelig at alle ser at dette er en reklame, og det blir for meg det springende punktet her. For samtidig som jeg er veldig enig i det Øyvind sier meg at wow, i all verden i Tromsø så står det dette, så er jo resten av siden så tydelig utformet som reklame med Clarion-logoen nede i hjørnet, at jeg ikke er så veldig i tvil. Det som dog jeg synes er uryddig, det er disse sideanvisningene. Det må jeg si jeg ikke liker. For da er det nettopp dette forsøket, da har vi dette forsøket på å bryte ned at du får det til å se ut som om her har redaksjonen vært med på å utforme en annonse som går rett inn i det kommersielle, og det gjør at jeg
muligens er enda strengere enn det som er antydet. Bare for å minne oss selv om det og seerne, så bruker jo vi kritikk dels når vi har en fellelse som ikke er knyttet direkte til å være varsom punkt, og dels når vi ønsker å felle, men samtidig sende et signal om at det er ikke den alvorligste typen brudd. Kritikk er også brudd, og det er det viktig å huske på. Dette skal publiseres og alt mulig sånt nå. Og dette ville vel i tilfelle fra sekretariatet si det være et signal om det siste etter det jeg forstår. Altså at det er noe i tvil, men det er ikke etter en samlet vurdering ikke brudd, det er på bruddsiden. Så jeg gleder meg til å bare høre den videre diskusjonen. Ja, det er pult. Jeg synes det er vanskelig å... Kort replikk. Jeg håper ikke lang innlegg, så en replikk tror jeg har forlått å få rom for her. Nemlig noe som er kjempeviktig her. Altså, en ting er i Tromsø. Det står, kjenner du oss, kjenner du byen? Det er de antagelser. Det er ikke en replikk, det er din løs. Nei. Det er direkte kommentar til det. Og så står det, det står nummer, nummer, onsdag, dato, alt sammen som er en heading på en vanlig avis. Det er også viktig å få med seg. Og det er en replikk. Snakk om det. Da er det Alexander. Jeg støtter, jeg er vel på Øyvinds lag så langt. Jeg tenker sånn når jeg ser denne, at har i Tromsø, som også jeg burde lest mer, men har de fått en facelift? Fordi det er jo ikke alltid da nok å lage en forside i andre fonter, men her kan det jo se som at de har laget en ekstra utgave, eller at de har bare endret fontene sine. Og når det står annonse til høyre, så tenker jeg, for hva da? Og hva er annonse, i likhet med hva Henrik tar opp. Jeg mener at dette kunne vært løst veldig enkelt ved at man skrev meget tydelig og ikke til å misforstå at hele denne forsiden er en annonse. Det burde det stå der. Og også i forhold til å sove for leserne, for ikke gjøre dem forvirret. For det er jo ikke noe vits i at man skal forvirre lesere når de skal hente den i postkassa eller på kiosken. Hele denne forskjellen er en annonse, og man kunne også tenkt seg at i Tromsø så vil den her forskjellen absolutere noe for å ytterligere understreke det, men jeg mener derfor at dette er et brudd på 2.6, og så om det er kritikkverdig eller om det skal stå brudd, der har jeg ikke noe store innspill. Da er det Tone, og så er det tegnet meg selv. Ja, for det første så løser jeg å si at det er ikke ulovlig å bruke hele forstidssiden som til annonser, for en avis kan godt gjøre det, og det blir gjort. Ikke veldig mye i Norge, men det er fullt ut akseptert. Dette er jo en avis jeg kjenner. Den dagen jeg så det her, så tenkte jeg, ja, nå har de solgt hele forstidssiden, det er en greie, det er jo en ganske strek annonse. Men i likhet med det Henrik sier, at det som er det springende punkt her, er for det første at man har ikke merket dette annonse tydelig nok, det som står på langs her. Og så var det andre poenget er at disse henvisningene, de er helt, altså det er, da går man rett på 2.6 at det etterligner det redaksjonelle produktet, de her henvisningene. Så jeg synes sekretariatet har laget en god oppsummering og en god innstilling om, og jeg støtter det som står her om at de Tromsø har opptrådt kritikkverdig. Men jeg vil ikke nødvendigvis gå for en tilfellelse. Takk. Jeg har tegnet meg selv, og jeg er vel litt nærmere brudd enn kritikk. Nettopp fordi dette fremstår med avisens ordinære drakt. Hvis man da etterpå, for nå kommer man jo i den situasjonen at man er nødt til å gjøre et tydelig skille redaksjonelt fra den annonsen, så nå har man presentert en annonse som så sånn ut. Det betyr jo at hvis man lager første side senere med et bilde som man ønsker å bruke til å dekke hele fronten, inklusive bak logoen, så vil man få et problem, for det vil være reflektivt. Det kan være reflektivt i forhold til den annonsen. Det som jeg synes er problematisk er egentlig to ting, tre ting. For det første så har i Tromsø valgt å legge annonsen under sin egen logo.
eller ikke logo, men avishode. Altså i Tromsø, datolinja. Det er i seg selv en sammenblanding av det, liksom, avisens eget uttrykk og en annonse. Det burde vært adskilt, etter min mening. Da har man integrert en redaksjonell font eller, eller sitt avishode inn i annonsen, og da har man, da mener jeg, det for meg er det tilstrekkelig med å si at man er i konflikt med 2.6, for der blander man, der søser man sammen. Det andre er at det er uklart, det er nok så uklart hvem dette er en annonse for. Det tredje er det relasjonelle uttrykket med sidehenvisninger. Så jeg mener at summen av dette her taler i retning av at i Tromsø har brutt god presseskikk. Da er det Erik, og så Henrik. Jeg har bare litt problem med å se hva det kan misforstås med. Det er ikke noe tvil om at det er en annonse, at det er ikke noe. Kan man misforstå dette med nyhet, eller? Så er det ikke jeg, hva er liksom nyheten på denne siden? Nytt hus, nytt bygg, alle har sett det å reise. Er det nyheter liksom? Det er ferdig. Ja, den ser jeg, men kan man egentlig misforstå? Kan man tro at det, ja, hva skjedde i Tromsø i dag? Ja, det er juleshow liksom. Svaret på det er vel at, for det er et godt spørsmål, men det er jo at en avis har jo ikke bare nyheter, men noe annet redaksjonelt stoff, som for eksempel omtale av juleshow. Og det er det kan misforstås med. Og det kan det faktisk. Det blir man i tvil om. Er det faktisk henvisninger til noe avisen har plukket ut og ønsker å hedre oppmerksomhet på redaksjonelt? Så derfor tror jeg det er riktig, mens jeg hører diskusjonen her, og ikke minst det som nå både leder og Øyvind har påpekt, så tror jeg vi bør skrive brudd. Og jeg kunne tenke meg at vi får det frem ved at vi midt i vårt siste avsnitt, hvor det står utvalget er dessuten enig med klager i at annonsen etterligner rasjonell forskjell om bruken av henvisning til innhold i avisen, legger til følgende, komma, og ved at det ikke er noe skille mellom avisens vanlige avishode og selve annonsen. Det ville faktisk gjort ganske stor forskjell, det. For da ville du hatt en ramme nedenfor, hvor du går over fra i Tromsø, nummer dit og datt, koster 20 kroner, til annonsen, mens det her ikke er noen slik overgang. Så jeg synes faktisk den setningen bør med, og er en del av fellesesgrunnlaget. Det er jo det de finske avisene gjør. De har tydelige rammer rundt annonsene sine, og de blander ikke dette her inn i. De integrerer ikke sitt eget avishode eller avisens navn i annonsen. Da er det flere som har tatt til ordet for brudd. Vi må bare forsikre oss om at utvalget er... hvor utvalget lander til slutt. Amal? Jeg går for brudd, ja. Du går for brudd, Øyvind? Brudd? Brudd. Fjone? Slutter meg til det som er brudd. Erik? Jeg bare lyst til å si en liten kommentar, jeg vil også få brudd med. Jeg må si, jeg synes seriøst synd på aviser, altså de sliter og trues med nedleggelse, så når det mennesker liksom kommer opp med muligheten til å overleve det, så bare sier man, dette vil jeg ikke ha. Men jeg støtter meg da. Men vi er jo veldig precise i uttalsen at de må gjerne selge først siden, de må skille, de må merke den tydelig, og så må de skille med noen aviser. Bare legge til kjapt her med at jeg var inne på det i sted, at når jeg nå ser selve avisen, så ser jeg jo at jeg har to førstesider. At det kommer en til innenfor. Det endte i midten til ikke på det, for de hadde helt vanlig avishode foran. Så det utgjør ikke noe forskjell her for meg. Det er lurig. Ja. Alexander? Jeg er helt enig med deg, og Erik, altså, det er klart, det er jo forstemmende når man prøver å få til noe moro, og så sparker det deg denne veien her. Men likevel så er det egentlig veldig lite som skulle til, etter min mening. Så hadde det stått veldig tydelig at hele denne forskjellen er annonse, så ville dette vært helt ok. Så all tøms opp for ideen, og at folk tenker i de baner, bare sørg for at ikke leserne er i tvil om hva det er for noe. Da har vi avsluttet klagen mot i Tromsø. Er det bare brudd på punkt 2.6 utvalget går på, eller går det jo for brudd på tekstreklameparagrafens punkt 5? Bare sånn at det er avklart, i og med at begge de to er tatt opp som de sentrale punktene å vurdere. Dette er jo ikke tekst, dette er jo en annonse. Jeg tenker at at tekstreklameparagrafen er avledet av versjonplakaten. Og versjonplakaten må være den riktige henvisningen, tenker jeg. Dette her er jo en annonse som vi mener er lener seg for tungt inntil. Og det er utvalget enig i. Det var hyggelig. Da skal vi
videre til sak 12. Bodal Johansen og Ystad mot Nettavisen. Og da skal generalsekretæren inn ha bil. Ja, vi tar den. Vi kjører. Vi prøver. Hva er klokka nå? Klagen gjelder to kommersielle forsidehenvisninger eller annonser i Nettavisen merket med handlevogn og henholdsvis teksten shopping og annonse. Klagerne er to som har jobbet med medier og presseetikk i en årrekke. De ber PFU vurdere det de omtaler som Nettavisens bruk av tekstlike annonser i lys av tekstreklamebestemmelsene om at produktomtaler skal være journalistisk motivert og at det skal opprettholdes et klart skille mellom reklame og redaksjonelt innhold. Slik klagerne ser det, kan ikke merking alene rettferdiggjøre annonser som fremstår som redaksjonelt stoff. Klagerne er også av den oppfatning at leserne i liten grad er oppmerksomme på merkingen av slikt stoff eller forskjeller i layout, og at tekstlike annonser bidrar til å undergrave journalistikkens troverdighet. Nettavisen avviser klagen og anfører at avisens merking av reklame er tydelig. På front brukes både handlevogn-ikon og beskrivende tekst, samt at reklamen har en annen front enn de redaksjonelle henvisningene. Videre er reklamen lagt i egne seksjoner med egen layout og merket med blant annet kommersiell markedsføring. Avisen opplyser også at reklamen utformes av medarbeidere som tilhører kommersiell avdeling, og at journalister altså ikke er involvert på noen som helst måte. Slik Nettavisen ser det, er også handlevogn-ikonet det universelle, internasjonale symbolet på en kommersiell salgsløsning på mobil- og desktop-web, som er avisens plattformer. For øvrig anser Nettavisen at forsøk på å begrense reklamebransjen fra å bruke virkemidler som fengende titler, gode bilder og godt skrevne tekster, er bakstreversk. Avisen har også lite til overs for begrepet tekstlike annonser. Pressens faglige utvalg noterer seg at klagerne har vist til flere presseetiske bestemmelser i sin begrunnelse for at Nettavisen skal ha brutt god presseskikk. Ettersom det her handler om kommersielt innhold, kan utvalget ikke se at tekstreklameplakatens punkt 1 om at produktomtaler skal være journalistisk motivert og ikke fremstå som reklamebudskap kommer til anvendelse. Slik utvalget ser det, er imidlertid Vær-varsom-plakatens punkt 2.6 det sentrale punktet å vurdere klagen opp mot. Punktet maner mediene til å opprettholde et klart skille mellom reklame og redaksjonelt innhold. Utvalget vil presisere at mediene naturligvis må kunne presentere annonser og annet kommersielt materiale side om side med det redaksjonelle stoffet. Det avgjørende i presseetisk sammenheng må være hvorvidt leserne uten videre oppfatter hva som er redaksjonelt stoff og hva som er reklame eller annet ikke-journalistisk materiale. Utvalget vil også understreke at merking er mer enn merkelapp enn annonse. I en presseetisk vurdering må man dermed undersøke hvorvidt det ikke-journalistiske stoffet er tilstrekkelig merket og eller har et utseende eller en form som gjør det tydelig for leseren at dette ikke er redaksjonelt stoff. Utvalget konstaterer at de påklagede kommersielle henvisningene skiller seg fra de redaksjonelle ved at de har merket med et handlevogn-ikon og tekst som shopping og annonse. I tillegg er det brukt en annen skrifttype på titlene i de kommersielle henvisningene enn i de redaksjonelle. Utover dette er utvalget imidlertid enig med klagerne i at de fremstår som de redaksjonelle, og slik sett også gir inntrykk av å være noe redaksjonelt. Slik utvalget ser det, formidler teksten annonse i merkingen av de kommersielle henvisningene tydeligere at det handler om kommersielt eller betalt innhold, en ord som shopping. Utvalget mener derfor annonse eller annonsebilag, eventuelt reklame og sponset eller kommersielt betalt innhold er å foretrekke når man skal merke tydelig. I sum mener utvalget imidlertid at de påklagede kommersielle henvisningene er såpass utydelige at de bryter med Vær-varsom-plakatens punkt 2.6 om å opprettholde et klart skille mellom reklame og redaksjonelt innhold. Nettavisen har brutt god presseskikk. Takk. Vi er vel i samme landskap som vi var i stad. Jeg har bare to merknader i og for seg. For det første så er jeg ikke sikker på om jeg liker uttrykket ikke journalistisk stoff, som står i nest siste avsnitt på første side. Og vi kan, for det vi vel egentlig mener er vel at dette her er på en måte kommersielt. Det er kommersielt, men hva er kommersielt? Ikke redaksjonelt stoff. Ikke redaksjonelt stoff, ja. Mm. Kan vi bruke uttrykket ikke redaksjonelt stoff? Hva med leserinnlegg? Ja. Det er redaksjonelt stoff. Det er godkjent av redaktøren. Så det er innenfor relasjonsdomene. Det vil forhåpentligvis ikke inneholde utplassering eller... Men det vet vi jo ikke.
Og det andre er min lille min lille kjepphest fra i stad med betalt innhold. Om vi kan stryke betalt innhold i oppramsninga. Det er lov til å si den første saken som dere behandler om. Ja. 291. Ja. Kan utvalget gjøre en innrømmelse på vei? Takk. Eller så har jeg noen kommentar til den utover at jeg enig i konklusjonen. Henrik? Jeg bare understreker det også, for det jo samme resonemang som den første Nettavisen-saken. Og jeg altså ikke enig med det innklagende medium i at shopping og handlevogn tydelig nok. Det så mange forskjellige typer headinger som brukes på forskjellige typer stoff. Bolig, for eksempel. Veldig mange aviser har en egen seksjon som heter bolig, og den jo redaksjonelt utformet, men så med annonser ikke. Derfor må det være tydeligere. Så det klart det strengt, men det må det nesten være. Så jeg synes det et veldig riktig og godt signalutvalg sender her, som jeg tror det fullt mulig for mediene å følge opp uten at det tvil. Og skulle det være i tvil, så får vi heller ta det i fremtiden. Tror det er litt røyre. Ja, altså, sånn at du ser forskjellen mellom denne klagen mot dette avisen og den første dere behandlet, så jo fonten blitt endret. Men så jeg bare tenker at det kanskje naturlig å legge til den samme tillegget som i den første saken om at den merker seg endringer og at det nå blitt ytterligere merket, for nå står det jo med annonselenker i det som ligger i dag ute. Øyvind? Ja, da vil jeg bare berolige meg at jeg tror jeg tilbake i puristfolden, fordi at det var en vekker fra den vanligvis meget opplyste Henrik Sisse her om at han var ikke helt klar over dette handlevognbegrepet. Det var veldig tydelig for meg, men da det bevis på at dette ikke klart for alle, så derfor... Her kan jo jeg være den eneste i hele allmennheten. Alle andre har for lengt spurt opp dette. Og det det som er enveiskjøringsskilt? Det visste jeg ikke. Det kan jo være at det den typen. Jeg har et spørsmål til sekretariatet før vi slipper den helt. Og det gjelder altså, uttalsens første side, det vil si det blir jo da totalt nest siste avsnitt. Siste avsnitt på side 1, så står det, i tillegg er det brukt en annen skrifttype på titlene i de kommersielle henvisningene enn i de rasjonelle. Der tror jeg vi brukte uttrykket at vi mente forskjellen var for liten, jo ikke det? Det var, man måtte kunne trene trent øye, har vi sagt tidligere, kan se forskjellen. Vi er vel litt der fortsatt, er vi ikke det, at forskjellen ikke er overtydelig? Ja. Så jeg tenker vi kan ikke forslå at skrifttypen er annerledes. Jo, men vi kan fastslå at den er annerledes enn den var tidligere. Men kan vi, men vi bør jo påpeke at det ikke er tydelig nok, ja, men ikke annerledes nok. Det er mitt, så det er, ja. Ok, da vi ferdig med den. Da neste sak initiativretten mot Bussitt. Vi tar den også, tar vi en pause etterpå. Vi jo i... Ja, vi har loft, vi har utvalget, har tidligere åpnet for at også klagen mot Bussitt kunne behandles for å åpne døret. Og da gir jeg ordet til Trude, er det du som har alle saker i dag? Nei, det er sekretariatet, jeg bare leser. Du er sekretariatet. Sekretariatet taler med én stemme, det var vi enige om i sted. Klagen gjelder en artikkel med titelen 12 personer deler sine skrekkseks-historier, publisert på det virale nettstedet Buzzit. Klager er Norsk Presseforbunds generalsekretær som bruker sin initiativrett. Slik klager ser det, garanterer Buzzit for at innholdet i artikkelen sant, til tross for at redaksjonen ikke har kontrollert opplysningene eller gjort noe selvstendig arbeid utover å oversette et utdrag fra en artikkel fra Thought Catalog, skrevet av en anonym person som i tillegg bruker anonyme kilder. Etter klagers mening er det derfor heller ikke dekning for artikkelens titel. Klager reagerer også på bildebruken, ettersom det ikke fremkommer om disse er ment som dokumentasjon eller illustrasjoner. Buzzit påpeker at den primært er en underholdningstjeneste og må forstås i den konteksten. Etter Buzzits mening er det også slik leserne vil oppfatte innholdet. Buzzit anfører at det er opplyst at historiene kommer fra anonyme mennesker, og at kildegrunnlaget også er tydelig angitt. Slik Buzzit ser det, kan leseren dermed undersøke hva og hvem kildene for opplysningene er. Buzzit innrømmer imidlertid at det er begått feil i og med at redaksjonen ikke tok tilstrekkelig forbehold med hensyn til formuleringen om ektheten til historiene. Det opplyses at dette nå er endret til at historiene angiveligvis skal være ekte. For øvrig avviser Buzzit at det ikke skal være dekning for titelen eller at bildebruken er presseetisk problematisk. Slik Buzzit ser det, fremgår det av konteksten at bildene kun er ment som illustrasjoner, som humoristiske tilleggseffekter i formidlingen.
Pressens faglige utvalg konstaterer at det stort sett ikke finnes krediteringer eller annen info knyttet til bildematerialet som var brukt i den påklagede artikkelen. Selv om dette heller ikke er fremhevet i klagepunktet som gjelder bildebruken, vil utvalget likevel anføre at opphavsrettslige spørsmål ligger utenfor det PFU skal vurdere. Slik utvalget ser det, må man kunne gå ut fra at leserne umiddelbart oppfatter at bildematerialet i den påklagede artikkelen kun er ment som komiske illustrasjoner til historiene som formidles. Dette i lys av hvilket stoff som er formidlet, at det fremgår av artikkelen at personene som omtales er anonymisert, samt bildenes innhold. Etter utvalgets mening er heller ikke Vær-varsom-plakatens punkt 4.4, som klager også har henvist til, brutt. Som det fremgår av teksten i dette punktet, skal man sørge for at titler ikke går lenger enn det er dekning for i stoffet. Slik utvalget forstår, og også tidligere har tolket dette punktet, handler dette ikke om hvorvidt titlen er sann, men om den underbygges i brødteksten. Det gjør titlen i dette påklagede tilfellet. Når det gjelder den påklagede artiklens innhold, merker utvalget seg at Bøsset mener dette må forstås som underholdning. Utvalget er enig i at journalistikk har ulike funksjoner, deriblant det å underholde og adsprede, og at nevnte funksjon gjør at leseren forventer noe annet enn for eksempel ved kritisk og undersøkende journalistikk. Utvalget vil imidlertid minne om at uavhengig av hvilken funksjon journalistikken har, så gjør de presseetiske normene seg like fullt gjeldende. Utvalget vil også understreke at kildekritikk og kontroll av opplysninger er et av de grunnleggende prinsippene i all journalistikk. Samtidig mener utvalget at de presseetiske retningslinjene må vurderes i lys av journalistikkens funksjon. I dette påklagede tilfellet konstaterer utvalget at det handler om en sitatsak da kilden er oppgitt aller først i brødteksten. Slik utvalget ser det, må mediene kunne videreformidle og sitere fra andres publiseringer uten nødvendigvis å kontrollere opplysningene i samme grad som i journalistikk redaksjonen selv har drevet fram. Utvalget er derfor tilbøyelig til å være enig med Bøsset i at konteksten og Bøsset-konseptet bidrar til at leserne ikke blir lurt og nødvendigvis tror 100% på det som formidles, også når Bøsset har formulert seg på en måte som kan gi inntrykk av at nettstedet går god for historiene, at de historiene er helt korrekte. I denne sammenheng merker utvalget seg også at Bøsset har innrømmet feil og endret formuleringen klager har reagert på, slik at det nå tas forbehold om ektheten. Dette mener utvalget må tillegges vekt i den presseetiske vurderingen av den foreliggende klagesaken. Slik utvalget ser det, er det vesentlig at det tas slike forbehold i sitatsaker, og at disse forbeholdene er tydelige når man formidler stoffet. Selv om utvalget ser at Bøsset har gjort lite selvstendig arbeid med den påklagede artikkelen, og på publiseringstidspunktet, gått god for historiene som formidles, mener utvalget at Bøsset i dette tilfellet ikke skal følges for brudd på de presseetiske normene. Utvalget legger i denne sammenheng avgjørende vekt på at det er lenket til kilden for innhold i artikkelen, og at Bøsset har rettet opp den for konstaterende formuleringen. I tillegg kan utvalget ikke se at konsekvensen av at det ikke ble tatt tilstrekkelig forbehold i første omgang er så alvorlig at dette skulle innebære et presseetisk overtramp. Bøsset har ikke brutt god presseskikk. Takk. Hvem har lyst til å begynne? Skal vi ta på latexhanskene før vi starter? Henrik, du får. Dette er en av flere saker man noen ganger jo tenker at det hadde vært greit å ha et møte etterpå hvor vi kunne legge presseetikken til side og snakke om folkeskikk og hva man skriver om. For det er, ikke fordi det er noe gærent å skrive humoristisk om sex, og det finnes massevis av forskjellige syn om det, på det. Men du, verden er mye rart her ute. Men det snakker vi for oss nå. Og nå snakker ikke jeg om, jeg snakker den måten ting skrives om, og hvordan det retter seg også mot et yngre publikum. Men det er en annen sak, det er ikke PFU, så det kan vi sa i et helt annen sammenheng, på julebord i kveld. Så da til saken. Jeg er enig i denne konklusjonen som er trukket her. Det er ikke slik at presseetikken ikke gjelder på tvers av sjangere, men forskjellige grader av nøyaktighet vil måtte appliseres for forskjellige sjangere. Og dette går veldig mye på hva slags forventninger vi må kunne anta at den som leser en sånn artikkel har om hvor et bilde kommer fra, eller hvor nøyaktig noe er sitert. Så jeg tror at man her trekker riktig konklusjon. Det er interessant av generalsekretæren å trekke frem en sånn artikkel, for den får oss opp å stille en del veldig viktige spørsmål. Men jeg tror nok likevel at denne havner ned på den siden. Hva angår bildematerialet,
så er jeg ikke i tvil om at det bør gå fri, for det er i hvert fall for meg veldig tydelig at her har man brukt humoristiske bilder som illustrerer, og det er jo noe man gjør mye i sånne sammenhenger på humorsider. Så den synes jeg er grei nok. Interessert i å høre om andre menn noe annet, men den reagerte jeg ikke på da jeg så gjennom saken, og, men de andre delene av klagen er interessante. Så noen rent tekniske ting i teksten. Den er godt skrevet, men i det avsnitt som er nederst på den første siden av orduttalelsen, når det gjelder den påklarede artiklens innhold, så går vi på en måte litt frem og tilbake. Vi starter med forskjellige sjangre, så er vi strenge igjen, og så går vi tilbake. Derfor mener jeg at et adverb bør tilføyes i siste setning, ikke i midlertid den gangen, men altså. Jeg tror den blir bedre hvis vi sier, samtidig mener altså utvalget. Altså i presseetiske letningslinjer må vurdere syrlig av journalistens funksjon, for vi driver journalistikken. Vi plukker opp vårt tidligere poeng. Så langt viktigere, i det øverste avsnittet på side 7, så er jeg litt redd for den måten det her er formulert på, for hvis det tas ut av sin kontekst, så er det jo ikke det vi mener, nemlig at mediene må kunne videreformidle og sitere fra andres publiseringer, uten nødvendigvis å kontrollere opplysningene i samme grad som i journalistikk, relasjonen selv har drevet frem. Jeg er klar over at der er det adverbet nødvendigvis, som nok er det avgjørende, for vi mener jo, har jo hatt flere ganger, vi har felt medier for sitatsaker. Men jeg mener likevel, eller av den grunnen at noe må føyes til, man kan for eksempel legge til, komma, så lenge det ikke er åpenbart fare for presseetisk overtramp. Det vil si hvis man siterer fra en annen sak, og så ser man at her kan det være, eller her er det jo ingen samtidig møtegåelse eller whatever, da har en redaksjon et selvstendig ansvar for å følge det. Det er mine ting forløpig, og så gleder jeg meg til å høre diskusjonen, for det kan åpenbart være ting jeg ikke har sett på eller tenkt på. Alexander? Ja, jeg synes du nevner et viktig begrep når du sier disse humorsidene. Og vi har jo alle underholdt oss med, du vil ikke tro hva katta gjorde da den leste lesernes sexhistorier, og så videre. Men det jeg synes er ganske viktig her, er at mange av disse sidene er ikke redaktørstyrte. Og da mener jeg det ligger helt andre premisser til grunn for driften og hvordan de skal forholde seg til sitt publikum. Her synes jeg at selv om jeg synes uttalelsen er veldig god, så er det to ting som jeg gjerne vil bare ta opp, og som jeg kanskje samler en presisering på. Det ene er jo at i klagen så er jo 4.10 er jo tatt med og understreket med dette med hva er varsomme bruk av bilder i en annen sammenheng enn den opprinnelige. Og så oppfatter jeg at sekretariatet, de nevner ikke 4.10, men de sier at dette gjelder jo bare komiske illustrasjoner, og at opphavsrettslige spørsmål ligger utenfor det PFU skal vurdere. Her var det jo også bilde av navngitte folk, så vidt jeg skjønner. En TV-vert var med her. Og selv om man da kan forstå at dette er humor, så synes jeg likevel at det kunne vært diskutert. Og så er det punkt to, og det er dette med at det handler om en sitatsak. Og slik utvalget ser det, må mediene kunne videreformidle og sitere fra andre publiseringer, kanskje publikasjoner, uten nødvendigvis å kontrollere opplysningene i samme grad som journalistikkredasjonen selv har drevet fram. Og det er jo et kjernepunkt her. Hvor langt kan man gå i control paste når det gjelder å sitere fra ravende useriøse kilder? Når man er et redaktørstyrt medium. Det synes jeg er interessant. Og jeg er litt usikker på om jeg er enig i konklusjonen at vi så klart sier at Buzzfeed ikke har brukt god presseskikk. Jeg merker at jeg synes det er problematisk at vi har humor som på denne siden blander seg inn i de andre journalistiske plattformene som vi har. Og vi vet jo også at de største av disse, sånn som Buzzfeed, som denne her er bygget på, de har jo også en seriøs journalistikk. De har begge deler.
Og da er det veldig vanskelig for publikum å kunne orientere seg faktisk. Når det ene er bare sammensaus av vås fra ende til annen med denne avsenderen, og det neste så er det faktisk en seriøs artikkel og en, noe som de har undersøkt på egen hånd. Så jeg vil gjerne ja, jeg er spent på hva andre utvalget mener om dette og synes som sagt utgangspunktet at den er problematisk. Trude, skulle du oppklare det med bildene? Ja, det er bare det at i 4-10 så er jo det ment nevnt i det andre avsnittet. Selv om det ikke direkte sier at det handler om 4-10, så er det og det som gjelder punkt 4-10, så er det bilder brukt i en annen sammenheng enn det opprinnelige. Altså, her er det sagt at en umiddelbart vil forstå at hva slags type bilder det er, for klager har sagt at det er uklart om det er illustrasjoner eller ment som dokumentasjon, så det er ment som et svar på det klagepunktet. Okay. Når det gjelder innholdet og det som er avbildet, så er det jo sånn at vi egentlig da måtte ha et samtykke for personene. Altså, i mange tilfeller så vises det jo til 4-10 klagesaker som fordi personene føler seg krenket fordi de har blitt avbildet i en annen setting. Og den type klagevurdering kan vi ikke gjøre i denne saken, for det er ikke det som er det sentrale. Det måtte vært samtykke fra personene, og sånn som vi har sekretariatet om å stått klagen, så gjelder det i hvilken grad det er illustrasjon eller for å dokumentere. Ja. Det er veldig interessant, synes jeg, at Busset anfører i sitt tilsvar at, som du skriver i sammendraget, det er opplyst at historiene kommer fra anonyme mennesker, og at kildegrunnlaget også er tydelig angitt. Og så kommer det, slik Busset ser det, kan leseren dermed undersøke hva og hvem kildene for opplysningene er. Det er jo helt umulig, det forstår ikke jeg. Men det er jo liksom, man må jo bare akseptere at det finnes et hjørne som kaller seg journalistikk der borte i noen publikasjoner som trekker, som genererer historier som bare de er på en måte pirrende eller interessante nok eller kreerer klikk, så er faktakontrollen og grunnlagskontrollen, den er helt underordnet og helt uinteressant for dette mediet. Og jeg kjenner ikke Thought Catalog, jeg aner ikke om det er et redaktørstyrt medium med høy etisk bevissthet, eller om det er et tullested der ute. Jeg har ikke ettergått det og sett hvem de er. Men Busset går jo god for at de forteller historier som er valide og som er verdt å gjenfortelle. Det har jeg litt større problemer med, men jeg synes det er, jeg tenker dette her er jo, dette er liksom, ja, hva er dette her? I hvert fall er det, det er i hvert fall så langt fra journalistikken slik vi kjenner det som det går an å komme. Men jeg synes det var utrolig vanskelig å liksom prøve å knagge den riktig når den er klaget inn. Fordi det er jo, den er jo klaget inn, og den er publisert i et redaktørstyrt medium, som er et datterselskap av den litt mer alvorlige avisa Nordlys i Tromsø, som er en del av konsernet A-Media. Så vi får nå liksom legge vekt på at de har et bevisst forhold til hva de publiserer og hvor de henter sitt materiale fra. Men jeg leste også etter den her lille knaggen for å, liksom, for å henge dette her, for jeg tenker liksom dette her er liksom, nå, hvis dette passerer utvalget i spor med det, nei, dette er overhovedet ikke brudd, og dette er liksom helt innenfor god presseskikk, så ble det litt galt for det også. Selv om jeg tar av disse latexhandskene som vi snakket om i sted, så får jeg ikke det helt å gå opp da. Så da dukket disse bildene opp, og grunnen til at de dukket opp i mitt hode er fordi det er på en måte det eneste reaksjonen i Busset, den norske reaksjonen på dette neste, det tilfører i denne artikkelen, det er bildene. Fordi så vidt jeg kunne se av materialet, så var ikke hverken i det amerikanske eller det danske nettstedet fantes det illustrasjoner. Så det, den aktive jobben, denne journalisten som jeg ikke skal navngi på åpent web-tv, men som, har et, som også har bilder-byline på saken, har tilført denne saken, er jo da å plukke disse bildene. Fra hvor vet vi ikke, de er ikke, står ikke hvilken copyright det er, og vi skal sikkert ikke befatte oss med det opphavsrettslige. Men i leserens sammenheng, i leserens hode, dette er et redaktørstyrt medium. Da regner man med at det er en sammenheng mellom tekst og bilde. Det mener jeg, liksom, det har vi på en måte lært publikum at de kan legge til grunn. Ikke tilfelle her. Og da tenker jeg at da burde Busset opplyse på en eller annen måte at dette er bilder som liksom tilfelligvis falt ned på redigerens bord, eller hvor de nå enn kom fra. De har i hvert fall overhovedet ingenting med saken å gjøre. Og med en gang en personlig gjenkjent, en kjent personlig gjenkjent, så har Busset et problem, selv om vedkommende ikke leser norske nettaviser systematisk.
Men det kan jo hende at denne TV-personligheten en gang i fremtiden vil google seg selv på bildesiden og finne dette bildet brukt i en sånn sammenheng, og google oversette teksten, og vil liksom bli, selvfølgelig reagere og bli voldsomt krenket på grunn av dette bildebruket. Så tenker jeg at det er jo grunn til en aktsomhet. I hvert fall skal man forklare sitt publikum at bildene her har overhodet ingenting med saken å gjøre. Det mener jeg et minimum. Og der mener jeg Bøssitt har opptrådt kritikkverdig. Men jeg litt usikker på om det et brutt. Henrik? På den ene side så jeg jo veldig fast, altså tiltrukket av å felle her. Nettopp på grunn av den type journalistikk der. Men jeg har likevel lyst til å knytte en kort kommentar til det, for selv om både Alex og Bjarne er inne på at dette er en type journalistikk som er både lettvint og veldig useriøs, så er det jo ikke unik. Dette her skjer jo hele tiden det. Nå er det ikke min mening nå å kaste ting på Nettavisen, for det er et spennende medium med masse gode artikler, men kanskje nettopp derfor så er det jo en del som av og til reagerer ting på deres side 2. Det er vel ting jeg kanskje ser på en gang i året selv, men der er det mye rart altså. Av denne typen, sånn, ikke sant? I dag nå bare gikk jeg inn og så på sånn, de verste julebildene, hvor det er sånne halvnakne mennesker som har sendt julekort ut, og den er klippet fra massevis av forskjellige steder. Den vil ikke falle for det bildepoenget du nå har, for der er det bilder som faktisk er illustrerende i teksten. Og vi får regne med i sin kilde folk som har gått med på at dette trykkes, men det er jo ikke akkurat seriøs, alvorlig journalistikk, og da er vi tilbake til Alex' problem. Dette her står rett ved siden av en annen artikkel om noe langt viktigere. Sånn er den journalistiske virkeligheten. Det kan vi felle i et annet møte som heter Utvalget for god journalistikk, men det kan vi ikke felle i pressen for. For det er, presseetikken skal ikke ramme sånt, rett og slett. Så jeg er litt urolig for å felle når det gjelder ditt poeng. Jeg ser det også, da prøver jeg alltid å sette meg selv inn i sammenhengen, ikke fordi jeg er noe viktig, men hva mener jeg, sånn, en av årsiden var ikke særlig Nobel 6, og så var det bildet av meg. Så tok dere den. Og så var det sånn, vet du hva bildet hadde tatt av meg, og jeg gjorde en eller annen grimase. Ville jeg følt meg krenket av det? Jeg ville synes det var dumt. Jeg ville sa, Og så ville jeg ha glemt det 5 minutter etterpå. Hvis det ikke er mennesker her, som på en eller annen måte forbindes tydelig med handlingen, eller som selv har, altså Jimmy Fallon er den som er avbildet her, og han er en amerikansk talkshow host som liker på mange andre bruker, er what? Som er et sånt signal liksom, det der var dumt sagt, det er illustrasjonen. Ja, jeg synes det er for strengt det altså, hvis vi feller på det, og for å legge hvor enn jeg gjerne ville for å sende et signal om at dette her er slurvete, så har jeg litt vanskelig for det. Ja, du brukte det ordet knaggen. Jeg klarer ikke helt å finne knaggen, må jeg innrømme. Så der er jeg med sekretariatet, men jeg har ikke landet ennå. Øyvind? Nei, jeg tenkte også på knaggen. Her sitter vi altså og leter etter en knagg. Vi leter etter en måte å felle på, kanskje. Det blir i min bok litt feil, tror jeg. Og alle de sakene som jeg selv har vært med på også i PFU-møter, når vi sitter rundt bordet her, og ja, vi må klare å felle dem på en eller annen måte, hvordan kan vi klare det liksom? Da tror jeg vi er på litt ville veier, og jeg følger veldig mye av resonemanget ditt, Henrik, her, at når vi liksom har problemer med det, da synes jeg kanskje at vi skal styre unna. På brutt også. Bare, hvis jeg får lov å fryktelig retorisk, Henrik, bare spørre, hvis det hadde dukket opp et bilde av deg i en sånn sammenheng, i en svensk, på et svensk nettsted, med den en eller annen av disse tekstene her, hvordan ville du kjenne på krenkelsen da, tror du? Det er et veldig godt spørsmål. Det var en morsom måte å stille spørsmål på. Det kan jo godt være, jeg ville faktisk ført det annerledes som det stod i Norge. Ja. Fordi da ville jeg tenke at, liksom, er det det de tror jeg er? Eller et eller annet sånt nå. Jeg ser din poeng. Men nå er vi jo innenfor norsk kontekst. Men jeg ser det. Men det var et forskjell på å liksom forstå en krenkelse mot, ja, en amerikaner eller en svensk. Finner det. For eksempel søker på sitt eget navn. Og så dukker det. Den vurderingen kan vi ta, fordi det er ingen, man har ikke samtykke for de avbilder. Så det, den vurderingen ligger ikke i dette klagematerialet. Alexander? Ja, nei, det er jo klart jeg er enig med flere andre som har vært ute her, men for meg så handler det egentlig om dette med å være kritiske valg av kilder. Jeg så jo også på det samme poenget som du hadde. Jeg vil jo utfordre de som hevder at dette er høyst oppegående mennesker og sånn,
och kunna få en sån en av killarna att stå fram. Jag tror ikke, altså jag menar att väldigt mycket tyder på att detta är en kreativ själ som har sittet och funnit på och klippa lite där och så har han lagt en sak eller hon lagt en sak som har blivit läsvärdig inför det humoristiska området. Men det är den graden av att kunna viderebringa ukritiskt kunna viderebringa sprøyt i et redaktørstyrt medium når man ikke klart sier for at nå dette er bare tull og tøys, dette er bare sprøyt folkens som hvis det hadde vært en helt åpenbar humorside eller en underholdningsside som bare drev med det hvis det bare var det utelukkende tull og tøys og sprøyt så mener jeg at det hadde vært en annen sak mens samtidig så er ikke jeg noe bedre, så jeg har liksom heller ikke noe klar knagg og sånn, så da må vi kanskje bare si at dette var vanskelig å denne gangen henge bjella på katten. For å gjenta mitt resonemang fra i stad, for jeg forstår det sånn at det er liksom ingen stemning for å på noen måte felle bøsset. Men for å gjenta det resonemanget med det som reaksjonen i den norske reaksjonen har tilført, nemlig billedbruken, så tenker jeg at det er på en måte litt sånn egenkontroll av hvordan bilder brukes i ulike sammenhenger. Er jo det eneste reaksjonen har gjort, og det har det gjort rent tilfeldig. Det er ingen sammenheng, det er ingen hva skal jeg si, rimelig linje eller forbindelse mellom tekst og person i bildet. Og jeg er klar over at ikke, og jeg ser også det poenget om at det ligger ikke noe klage eller samtykke fra fornærmet her, men det er heller ikke poenget mitt. Poenget mitt er at det må være, man må opptre i tråd med de beste prinsippene i journalistikken når det gjelder god presseskikk og det å vise, det å være aktverdig. Hvor har vi den bestemmelsen igjen? Grunnbestemmelsen om liksom at pressefolk har liksom en plikt til å opptrå, i hvert fall liksom, litt sånn connected til den virkelige verden, i hvert fall. Og ikke bare finne bilder med morsom ansikt og søte jenter som man kan bruke i en hvilken som helst sammenheng. Det er liksom der jeg tenker meg at man gjør et bildeutvalg som er, etter min mening er kritikkverdig og som står i stil på dette her med omtanke i pressetikken. Kan utvalget være med på det? Det er et forslag til hvordan man kunne formulere det. Ja. Hvis ikke de er snekket gønn nå. Nei. Hvis vi ser på første side av vår uttalelse, andre avsnitt av vår del av den, så kunne man der si, og jeg ser poenget, for det er klart at noen av bildene av enkeltpersoner er ikke nødvendigvis så klare om de er illustrerende, eller bare hentet i sånn nytt på nytt grøssklepp. Så man kunne si, slik utvalget ser det, er det sannsynlig at leserne oppfatter at bildematerialet i den påklagede artikkelen, og så kan vi ta på kun, er ment som komiske illustrasjoner til historien som formidles. Dette i lys av hvilket stoff som er formidlet, at det fremgår av artiklene av personer som omtales av analysert, samt bildene i scenen. Likevel mener utvalget at BuzzFeed godt kunne ha gjort det tydeligere, at, og så har jeg ikke fått fullført setningen, da vi introduserte en, liksom et signal, og da kan man henge som en hale på det på slutten etter en samlingsvurdering. Da viser at her har det vært tvil. Og det er jeg med på, selv om jeg i utgangspunktet mente det bare kan stå ikke brudd, for jeg ser jo av diskusjonen der at utvalget er det faktisk tvil om dette. Og det kan vi gjerne reflektere. Og jeg tror at det å si etter en samvurdering er heller ikke noe motsetning til det som står. Vi trenger ikke endre siste avsnitt for å kunne endre på det. Da er det bare at ordet heller i neste avsnitt da kan tas bort, for da glir det bedre. Men det er en måte å gjøre det på, i hvert fall da får man frem den smule tvilen som har vært i utvalget på dette bildestoffet. Den glir glatt for meg, det forslaget ditt, Henrik. Jeg synes det gjør uttalelsen bedre i forhold til nettopp å problematisere den smule norske bearbeidelsen som gjøres her da, som reaksjonen må stå til ansvaret for at de gjør, eller la være å gjøre, så får man heller på en måte se bort fra muligheten for kontroll av de faktiske opplysningene, for det gjør jo ikke media i det hele tatt. Man velger å oppgi kilde, og så lar man det være med det. Vi kunne sikkert... Ja. Er vi med på det? Samlet vurdering på BuzzFeed?
da er vi enige om det. Da formulerer vi den. Da har utvalget avsluttet de sakene som skal gå for å åpne dører i dag, og vi tar en pause.